3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Mona Berg. Takk. Bjørn André Solvang. Gracias. Gracias. Tidenes ekspertpanel. Ja, nå har du fått dratt med deg noen skikkelig folk her. Jeg vet ikke hva jeg rådte meg borti. Ikke vet. Det utrolig mye rare folk kan bli kjent med når de driver podcast. Mm. Ja. Så jeg føler meg litt på utsida av det panelet her, men ok, vi får prøve. Ja. Du hever deg over nå, ikke sant? Du bare tar den rollen med en gang du har... Dette det dem som har ønsket. Dette det vi, ja. Legg all skylda på oss. Ja. Altså, menn, kvinner, vi tenker annerledes, vi forstår hverandre ikke. Altså, kommunikasjon mellom menn og kvinner er veldig, veldig komplisert generelt. Mm. Og når det kommer til seksualitet, så blir det enda vanskeligere det hele. Eller gjør du det, Bjørn? Nei. Nei. Jeg spør både og. Nei. Og så det som er greit å få med seg her, er at hvis noen har noen spørsmål vi ønsker skal ta opp I en annen podd rundt det vi skal prate om I dag, så det bare å kjøre på. Ja, fyr løs. Mm. Ikke noen spørsmål for dumme. Ikke noen spørsmål for dumme. Ikke for det meg. Det hele startet jo egentlig at Mona kom til skade for å høre på Bjørn André sin analbleking. Ja, sånn kan det gå. Sånn kan det gå. Ja. Og nå har jeg vært, tenk på det, jeg har vært på tre podder her nå. Vet du, dette en fjerde. Ja, tror jeg. Jeg har vært på tre podder, og etter så mye timer med pisprat, så det ræva mi som kjent. Og så mye bilder du har skapt. Herregud, jeg har sett. Jeg har skapt, jeg har ikke sendt noe I hvert fall. Nå begynte jeg å lure på det. Oi, oi, oi. Ja, men jeg videre sender. Nå ble det svett nå. Jeg ble nesten litt. Kan ikke huske at dette her. Ja, men jeg videre sender de bildene du sender mot meg. Ja, du gjør vel. Takk. Fy faen, nå Og vite jeg var kjent før, så blir det I hvert fall det nå ja. Rumpa din liksom Rumpa min ja, ja. Det ikke den verste siden jeg tar med deg da Men Analbleking, Mona Hva var det du reagerte på? Skal vi rett på der også? Ja, jeg tror vi bare starter der enkelt greit ja, Brått og brutalt Eller har du lyst til å softere opp litt? Rumpa softe opp, det henger jo opp oss egentlig Hvordan det med rumpa din nå? Hør på sånn tyt og blæs her som en turbomotor Det fræs og det puff og det psh og puff ja, Nei, ja, det bra, men jeg merket noe hvis du tenkte I forhold til farginga ja, Eller som jeg kalte det, pynting I blomsterbed ja, den Så jeg merket noe forskjell eller noe sånt Og ikke har jeg akkurat sett noe på en CL så Har du fått noen komplimenter? Jeg har ikke fått noen komplimenter, jeg har fått en del kommentarer. Der. Kommer på Excel her, så står jeg der, jeg skal ikke nevne navn, det har vi vært enige om, men en sånn tjukk, overvektig, hårløs brukbilselger på Lidabu, står I andre kjent og gir meg og sier, åh, så på der kommer en sånn farge, hår og revler det, altså. Men det liksom den vi møter med. Men det samme det. Missunnelse kan lede. Men ja, det du reagerte litt på, sånn der, altså, blek, hva poenget? Det sånn at, altså du satt jo med noen spørsmål der, driver vi og glor ja. på ringen deres når vi står ja, og... Ja, det enda en ting hun skal tenke på ja, når du blir knullet da? Det liksom, skal du stå der og tenke, fy faen, og se den rett inn I rattatan? Ja, men der regner jeg med at jeg tenker eller har tenkt. Ja, tanken tenkt, men ikke at det skal gjøre... Skal liksom gjøre oss en vurdering av sjateringen da? Hvor langt ut går pigmenteringen liksom? Står dere og tenker på det? Her var det brunt, her var det rosa, her var det... Har dere ikke andre ting å tenke på? Hakedekk? Men ja, nei. Vet du hva skal jeg si det en ting? At hvis jeg kommer til skade for å måtte se rett I rassen på en mann, så jeg ser unna, altså. Jeg har ikke noe... Nei, men, men folk forskjellige, det må vi respektere. Ja, og så det forskjell på gutt og jenter da. Det forskjell på gutt og jenter, og forskjell på gutt og gutt, og jente og jente også. Ja. Så dette individuelt som resten, tenker jeg, men jeg tror ikke det noe de skal bekymre seg over. Dra med dem ikke enda litt nærmere på meg. Jeg tror ikke det noe de skal bekymre seg over, for jenter nå til laks har mer enn nok å tenke på likevel, så de ikke skal begynne å tenke på rattatan og sånt. Det viktigste som jenter kan tenke på, enkelt og greit, tror jeg, sånn fra August og meg, altså sånn mannsperspektiv, det må vel være at de må være, hør på seg, komfortabel med situasjonen de I og fornøyd med seg selv. Mm. Det det viktigste. Du enig, August? Ja, altså du nevnte på det med på en måte, det Mona vil frem til der, på en måte hvor altså det visuelle da, ja. Av anus på en dame når du står og peiser bakfra. Mm. Det en del av din tenner du på det?
Jeg gjør det. Ja, men det blir jo det. Jo, altså kort, dette kunne vært dratt i det lange og det vide og det brede. Men altså, det er, jeg tror ikke det er noen som hører på, som har stått bak, om det er mann som har tatt en annen, eller jente, eller, ja, men hvem som helst da, for ikke å si noe stygt. Alle skal få, som de sier. Men det er ingen som står bak der, og ikke ser på alt. For det er jo full nytelse hele greia. Ja. Ja, også, så det kan jeg forstå, altså. Ja, herregud. Det er jo fullt, jeg er med på bildet, liksom. Men jeg bare tenker, hvor mye har det å si? Nei, ja, sånn ja, sånn mye. Det visuelle har en del å si der. Ja, ja, men hva er visuelt pent der, da? Nei, altså, det bør, altså du bør ikke være hårete. Nei. Hårete, altså. Men det er jo hår, ja, men uansett, det er jo hår på menneskekroppen. Ja. Som det er litt hår. Det er, har ikke så ille mye å si. Det spørs så mye, men altså, i... Så du synes det er litt snask? Jeg har ikke sagt det var snask, jeg sa bare at jeg prøvde bare å være snill og si at damen må ikke bekymre seg over dette. Alt er greit, sier Bjørn. Hva faen? Ja, men poenget er jo, som du pratet på tidligere, Bjørn, når du pratet telefonen, er på en måte når du står der bak, da, og så på en måte, så er du en bevegelse. Ja. I rumpa deres. Ja. Altså det er nesten sånn at de blunker litt til deg, ikke sant? Litt etter ja, det er sant. Altså hvis du kjører på litt der. Ja. Og det kan jo være litt... Tenkt, det er jo ekstra. Ja, ja, det er... Ja, for du liker å vie ut og se litt ekstra, gjør du ikke det? Nå. Gud, stakkars mann. Stakkars mann, ja. Altså, hør på å si, nå sa jeg liksom før jeg begynte at nå skal jeg prøve ikke å tråkke på noen og gjøre noen andre fløy enn meg selv. Men jeg føler at dette går utover alle andre enn meg selv. Men det er samme det. Nei, altså for min del, nå prater jeg bare for min del da. Jeg synes jo det er, at det er, skal jeg si, at den blir å blunke litt. Ja. Ja, det er bare koselig å bli blunket, men altså, vet du, nå fikk jeg så jævlig... Men kan jeg spørre deg? Ja, spør. Ja. At når det du, hva var det som skjedde den dagen du bestilte deg adalbleking? Kan du ta meg igjennom? Nei, altså... Hvor kom den ideen fra? Det var egentlig ikke beregnet at jeg skulle få en sånn... Jeg fikk det med i en sånn pakke som jeg bestilte, en sånn surprise-pakke. Så egentlig så var det faktisk ikke sånn. Men så tenkte jeg at det er gratis. Jeg har fått den. Jeg kastet ikke mat her i huset, tenkte jeg. Så da brukte jeg det. Det var, men jeg trodde jo faktisk at det skulle bli like kvitt som dette papperet ditt. Så jeg ble jo liksom, fy faen, tenk på det. En albino-ring. Ja, albino-ring. Altså, det er sikkert kjempefint. Smultring med kvit glasser med mer, skikkelig melis på, tenkte jeg. Nei, det var jo... Han ble bare litt mer lyser. Det var det eneste. Men har det holdt seg lyst? Jeg har ikke sett etter nå. Kan du se etter etterpå? Ja, du kan det. Jeg ikke skjønner det. Jeg kan godt. Jeg må bare snu meg, for jeg må ha telefonen min, for jeg skal lese fra en snudde seg etter 5 minutter. Husker du han, fy faen, det var ferdig greier. For det, men det er ganske stor forskjell på jenteanus og gutteanus. Mm. Ja, så at du vrir deg unna i skremsel, den ser jeg. Mm. For han kompisen min, han drev og så fikk noen sånne hemorrider. Og så var han så jævlig, bare ta så her, fisker han, så sjekk at det er ikke noe. Og så altså, plutselig bare, jeg rakk ikke å reagere, så flekket han buksa ned, og så vipper han ut rævhullet opp i trynet på meg, ikke sant? Så jeg gjorde det eneste fornuftige, så jeg høgget tak i kjæringa, og løftet hun opp, og holdt hun foran meg, da, ikke sant? Så hun må se. Så synes jeg bare, sikkert det var gøy. Så ikke bare, nei, dette ser ok ut, Øyvind, sa. Så satte jeg det. Men da kjente jeg at her måtte jeg komme unna, for det synes jeg ikke. Og så inspisere ditt anus, det... Ja, nei, det er jo smak og behag. Ja, det er det. Så... Men jeg var jo inne på en side for å prøve å lese litt om det da. Ja, ja, ja. Og da fant jeg jo på noe som heter Love Buddy. Så fant jeg da en konklusjon rundt, det var en best i test av analbleketuber. Dette høres lovende ut. Den som ble best i test, da står det, dette blekemiddel er den beste i vår test, og fjerner effektivt den mørke ringen rundt anus, som mange synes er veldig generende. Og ditt og datt, og du kan bruke den på andre steder også. Og så da, men skal du bleke anus, er det viktig å tenke over hvordan du rengjør området etter avføring, ettersom det er nettopp dette som skaper de mørke ringene. Nei! Bruk helst vann og ikke toalettpapir sammen med en mild såpe, slik at du får en langvarig effekt av kremen. Er det det som gjør at den får farge? Nei, det er jo pointet mitt.
Dette er jo bare tull, for det er jo pigmenter som lager den fargen. Det er jo fargestoff i huden som lager pigmenter. Det føler du deg sikker på? Ja, det føler jeg meg 100% sikker på. Ok, så det er ikke et møkkete revel som blir mer og mer brunt? Nei, men det blir jo det samme som pigmentet i brystvorter og sånt, både på gutt og jenter. Ja, ja. Så kan du få pigmentflekker. Ja, når du blir eldre, så får du disse der flekker på hendene og sånt. Mm. Men tanken slo meg... ja. Eller? Så det ligger feil informasjon ute på den der... Ja, dette er ikke sant også. Nei. Nei. Og brukervennlighet var 79% da på den... Ja, men du pratet om du brukte en litt sånn... Hva du kalte det for noe? En... Jeg husker ikke hva jeg kalte det. Følsom finger. Ja. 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 Men bare det at du liksom har en skår på brukervennlighet, hvor vanskelig er det da? Nei, så jeg klarte det. Det var jo lett da. Så tror jeg de fleste klarte det. Det var ikke noe verre enn å skru som eller smøre som håndkrem. Men Mona, har du hørt noen veninner som har pratet på det tidligere? Nei, nei. Dette er en nytt, det er nytt for tema. Dere. Nytt tema. Så jeg var først ute for en gang skyld med noe. Ja, du er trendsetter du da. Å fy! Og så en gang jeg skal sette en trend, så er det på bleke trevel. Ja, ja. Men har du nå følt litt på det etterkant? Ja. At du, nå har du... Jeg har jo tenkt masse på det. Ja. Så du tenker at nå må det bare blekes? Rydde opp litt i blomsterbeddet ditt, Mona. Ja, er det en oppfordring? Nei, altså, jeg vet ikke. Hva tenker du? Jeg vet ikke. Vil det skade, liksom? Eller tenker du at det er en pluss? At du drar opp skåren hennes hvis du har en bleka fistring? Jeg skal være helt ærlig, som Mona var inne på, at dette er ganske nytt. Ja. Ja. Så tenk nå. Har du sett det før, August? Nei. Du har drept på? Nei. Tenk nå at du bare er med noen hemmat, one night stand eller et eller annet, eller at dama di, eller hvis det er noen andre som hører på, gutten din har gjort det uten at du vet det. Ja. Og så plutselig driver på, så ser du rett ned. Jeg lover at du ser forskjell, altså. Du ser forskjell? Ja, du ser forskjell, så du skal være litt klar. Altså, enten så bryr du deg veldig mye å bli sett ut, men det er jævlig kjett når du driver på, ikke sant? Og så du konsentrerer bare om den ene tingen, at det skal være godt for deg og godt for hun. Og så plutselig så ser du at det er liksom at, oi, faen, det er rene smultring med ekstra melis rundt her, uten at du var klar over det. Noen da kan du bare begynne å tenke som faen, for han blir stresset. Ja, ja, ja. Da blir stresset, rett og slett. Ja, hvis jeg har fått en sånn albino øye, så tror jeg kanskje det er skremt. Ja, men det er ikke så ille. Skal du ha et sånt, da må du ha kvitmaling, har jeg funnet ut. Altså, jeg har ikke prøvd maling, men det blir ikke så kvitt, altså. Nei, det blir, kan jo umulig. Det blir vel sikkert litt lysere. Lyserosa, det ser ut som rumpa på en katte. Var det? Så, ja, men du ser når katten går bort, så gliser jeg. Så, ja, men du har sett noen katter gå på... Det, alle har sett det. Alle har sett alle i rumpa. Alle har sett det katter. I rumpa, for katter går jo med halen opp når det er happy. De er det med dritt, og så vrir de med opp i trynet på det. Ja, ja. Faen, skatt, skjøt. Ikke sant? Så blir det samme. Ok. Nå har ikke jeg så jævlig erfaring med dette, men... Nei, men altså, jeg vet jo... Jeg vet, skal du gjøre det, August? Nei, jeg kommer ikke til å bleke anus. Nei, jeg kommer ikke til å gjøre men, det. Men jeg har ikke... Jeg kan ikke erindre at jeg har på en måte... stått bak og sett et anus og tenkt, her må det blekes. Ja, det har jeg ikke tenkt i det hele tatt. Nei, det er men er det noe å tenke over da, for oss jenter? Nei. Nei, altså, nei. Altså ikke la det groat, men det gjør det ikke lær, ikke sant? Det er jo 20-20 her. Jenter det er så jævlig renslig allikevel. Ja. Mm. Så det er ikke noe fare. Og så den teorien om at det er møkk som gjør det brunt da. Den høller ikke vann, for den her tjejen her, hun bruker våtservietter. Oi. Du gjør det, ja? Ja, ja. Det er en oppfordring til alle. Ja, våtservietter er. Ja, det er bare å bruke våtservietter. Da må du være nøye med PO nå, da, for våtservietter er ganske mye forskjellig. Nei, du bruker jo sånn baby... Sånn som du har unga. Men da er det nesten bare å bruke at du lager egne våtservietter selv. Hæ? At du kjøper... Nei, det får han kjøpt... Jo, men det er ferdig parfymert. Nei, jeg bruker sånne baby... Altså, kan du bruke det på babysen? Du føler babysen? Deg så ren og fin etterpå, Bjørn. Jeg vet ikke, jeg har ikke brukt våtservietter, jeg bruker papir, ja. Ellers i verste fall, hvis det er noen papir, så går jeg i dusjen. Ja. Nei, ja, våtservietter er helt sheriff. Ja, for dette der, det forstår ikke jeg når du skal beslutte på å sitte og gni an og møkka rundt med tørt papir. Ja, hva er det for noe? Du gjør det ingen andre plasser. Nei. Og du ser, hvis du er i Asia eller noe sånt landet der, så har du på en måte der har du jo enten en sånn tønne med vann og så en sånn skål som du plasker til, eller så har du sånn bidde som spiller. Og hvis du har vært reist der, og der, mange steder så er det ikke toalettpapir, for der dimensjoneringen på kloakrøret er for små. Mm. Så hvis du bruker toalettpapir der, så tetter det seg, ikke sant? Ja, men det gjør det i Norge også. Ja. Så når du da begynner å vende deg til å vaske deg,
Det føles jævlig ordentlig. Ja, ja. Det føles riktig, liksom. Ja. Jo, men poenget mitt da, var at noen har mer ømfintlig ræver enn andre. Så da er det jo et tips å lage egne våtservietter selv. Ja, hvordan gjør du det da? Nei, men det er jo så lettvint. Du drar på apoteket, så får du en sånn pakke med sånne våtservietter. Tørre. Og det du gjør, du tak med en sånn. Hæ, tørre våtservietter? Ja, du er gamle. Nei, altså det er ikke våtservietter, det heter en annen. Ok, ok, takk. Ja. Hør nå. Og så kjøper jeg, og så stikker du hjemme opp, du koker opp vatten, og setter takt ut alle så her, og setter oppe, hør nå, oppe i skål. Og så takker du kokosnøttolje. Ja, det er sant. Ja, jeg hører på. Ja. Og så legger du det rundt, og så oppå servietta, så heller kokende vatten over. Og da den kokosnøttolja, det er det nærmeste vi kommer perfekt pH-verdi for menneskekroppen. Det er sant. Ja, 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 ja. Jeg tror det. Og jeg tror det. Så heller du over, så alt blir bløtt. Og så snur du det kanskje slik at den kokosnøttolja liksom blender seg med der. Og når det liksom har kjølt seg ned, det er litt viktig. Ja. Ja. Ja, da er de helt fine. Og de høller lenge på denne væsken, og har gjerne en tupperboks, for det er høll på fuktighet da. Det er mange som gjør når de skal ha tørke rumpa og små spebarn og sånn, i stedet for å kjøpe sånne ferdigservietter som mange er ømfint til å bli røde og sånn, og ja, såre. Ja. Organisk. Ja, men veldig bra tips da. Ja, det synes jeg. Ja, ja, ja. Smaker godt, gjør det da. Ja. Men, ja, for du eter ræva. Jeg tenkte på det nå. Ja, men når vi først prater om det, er du sånn... Er du rump, når du driver og et høne, nei, er ja. Du rumpesleiker også, synes du etter ræva? Om jeg synes om det er deilig? Ja. Nei, jeg kan ikke si at det er noe sånn som meg personlig, det er noe sånn som tenner meg noe helt jævlig. Det, nei. Men det er veldig godt da. Ja, men hvis det hadde vært den andre parten som hadde bedt om det, ja. Så er det med på mest mulig. Ja. Men hvor mye sånn gjør dere gutter som vi jenter ytrer at vi har lyst på, og så tenker du sånn, nei, æsj, jeg vil ikke, sånn som vi kan tenke, sånn. Aldri. Gjør dere gutter det? Jeg tror ikke jenter får sagt det sånn, eller sånn, æsj, vil jeg ikke til det. Ja, men... Nei. Ja, men at du liksom, ok, jeg gjør det, det er ikke favoritten å stenge. Ja, men det gjør det ikke for oss også, regner jeg med. Ja, det er akkurat det. Ja, så må gå begge veier. For jeg har aldri tenkt det, og gutter liksom tenker, nei, æsj, nei. Jo, men dette er veldig individuelt da. Noen er veldig sensitive og ikke liker sånn og sånn, ja. Og noen er veldig frittalende og er med på alt. Nei, jeg tenker sånn, hvis det er rundt rektum, altså hvis det er på en måte en slank, renslig, flott jente, så er det en del av... Og et av høne, men du merker jo veldig fort det, om de liker det eller ikke da. Ja. For de vrir jo seg unna, eller altså. Ja, du, ikke sant? Kniper. Ja, oi, sånn, der opp, oi. Og dem, der er det. Så der merker du, ikke så, tillatt. Så hvis du driver og sleiker rundt høle liksom, og så plutselig vipper de litt ekstra opp på hofta, så skjønner du da at, ok, her vil de ha en tom litt lenger. Feil spor. Ja, ja. Så det kommer jo litt naturlig, men jeg føler ikke at jenter er så jævla gode på å si frem sånne ting, eller? Nei, men dette der tror jeg har jævlig mye mer kommunikasjon og trygghet å si, for det er mye mer, tror jeg da, det er mye mer press på og dere fikler med den der hjemme. Ja, pass på det. Så, ja, men det er mye mer press på jenten enn det er på gutta, føler jeg. At jeg tror jenten tenker mye mer enn det gutten gjør. Og for dem tenker liksom, ja, for eksempel nå, er jeg bløt nok? Er jeg for vid? Ser jeg bra ut? Lukter jeg godt? Er puppa for små? Er de faste nok? Er hår bra? Ser du at jeg svetter ja, under armene? Ting. Og så liksom, kan jeg lage lyd, kan jeg skrike, kan jeg klore, likende. Altså, jeg tror jenter overtenker jævlig mye. Ja, det tror jeg, for vi er ganske simple. Ja, jo, men vi overtenker vi også. Hele poenget med at det er at kommunikasjon, det er alfa og omega når det gjelder sånn. For har du god kommunikasjon, så liksom føler jeg at hun der kan spørre eller prate med, eller prate om alt med når det gjelder sånn, eller motsatt, da åpner en helt ny verden innenfor sekslivet. Alt blir helt, liksom, det er ikke noe tabu, trenger ikke å være kjennert, ikke noe kleint. Men det tror jeg hamner veldig med i startfasen på forholdet. For hvis du på en måte har et sånn mega kjærlighetsforhold og går i hold i hånda, så blubblubblu, og så liksom bare, så alt er som neste giftemål, at alt skal være så pure, og så, sånn der, altså alt skal være så fint. Indie. Ja, indie, ja. Så blir det liksom ikke naturlig. Og bare sier, nei, ta sokk balla mi, liksom. Altså, det blir ikke så lett å si det, men hvis du er i et mer seksuelt forhold til å begynne med, så har du mer åpen dialog. Men når er det du breaker det da, hvis du på en måte blir sammen med en jente, og det er litt yndig, det er litt rent, det er litt, sånn, det er litt kjærlighet, og så skal jeg plutselig bare... Når er det teabaggen kommer, liksom? Ja, når kan jeg kjøre, liksom? Ja, men det er ikke lett. Nei. Nei.
For det, og poenget er jo, jeg tror det handler om er at på en måte hvis hvis jeg og Bjørn driver og har oss nå da, og så skal jeg liksom på en måte be han gjøre et eller annet, og så hvis han bare August, ja. Og det, det er liksom så nært og følsomt, så det er så skummelt å fortelle om fantasien min hvis han da på en måte fnyser av meg eller synes jeg rar, mm. og da er det lettere kanskje å la være å si det da. Ja. Jo, det tror jeg mange tenker på, ja. I frykt for å bli for det blir gjort narr av i seksualiteten sin, det kan være ganske dramatisk. Ja, det er, og veldig ja, det kan bli litt arrete etterpå. Mm. Men har dere tenkt på det start for, altså hvordan? Det er så vanskelig, for jeg er så rett frem da. Mm. Ja, det var det jeg skulle si. Det er liksom, men du merker jo litt på personen som du er med. Hun er veldig rett frem. Og mm. da har du veldig lett for å bare, ja da kan jeg bare, hvis du er rett frem selv da. Da hvis begge er rett frem, så merker du deg jævlig fort før sexen og gjerne, bare på praten eller før du møtes til og med, så merker du at det er. Mm. Men så merker du liksom at hun er forsiktig, han er forsiktig. Dette er så jævlig individuelt. Så liksom, jeg tror bare at du må bruke god tid og ikke stresse frem nå. Men det er jo, hvis du er 20-25 år da, og litt fersk i gamet, eller 18-19, altså et eller annet, og du er forelsket og sånne ting, så er det ikke så lett å være rett frem. Nei. For da er det, det er så masse følelser, og jeg er så redd for at de skal tråkke deg på tåa ditt og datt, og at du skal tenke, og jeg er så nå, over 40 år. Jeg er så glad jeg er, begynner å bli voksen her, faktisk. Ja, det er mye å si, altså. Det er lettvint. Det er mye mer lettere. Men allikevel, da, så tenker han jo omtrent seg ihjel, da. På, ja, sånn som vi pratet om i sted, på akkurat i den settingen, så er det sånn, sånn ser han det, tenker han det. Mm. Allikevel så gjør du jo det, men du vet jo mer hva du vil ha og ikke hva, da. Ja, så det blir mye lettere. Men den vurderingen, fortløpende vurdering av hva den andre tenker, det tror jeg aldri kommer til å gå over, vet du. Nei, jeg tror det er jævlig viktig. Men hvis du kommer inn i det jeg kaller knulleland, ja, da opphører det ikke altså. Bollerland, men knulleland. Knulleland. Knulleverden. Ja. Da opphører alt. Ja. Mm. All that's off. Ja. Da er det fritt. Da er det. Da er det noen bomavgift eller veigavgift eller noe. Nei, men da slutter verden å eksistere. Altså, tida stopper opp. Mm. Og når du kommer ut av det landet, så... Du vet ikke om det har gått 2 minutter eller 20 minutter, liksom. Ja, eller en time. Alt stopper. Ja. Mm. Forklar nærmere. Har du ikke vært der, August? Nulleland er jeg aldri. Nei, jeg er litt, jeg er litt fersk, tydeligvis. Nei, faen. Men der også er du inne på... Jo, du er jo på klimaks. Ikke orgasme er klimaksen, men du er jo i et klimaks av å være kåt, sånn at du mister alt... Alle hemming, ja. Ja, ja. Alt bare slepp. Ja, sånn at du nesten så du skammer deg litt etter du er ferdig. Nei, det, jeg skammer meg svært sjeldent, ja. Men liksom... Ja, jeg har nok opplevd det noen ganger på en måte at i en sånn type klimaks da, og så etterpå når liksom alt er set and down, liksom bare sånn, eller så har vært det sånn her, og drøkker litt kvelden før eller et eller annet, ja. Så våkner liksom bare dagen etterpå, så bare, not for the action, gitt. Ja. Det kjørte vi på, i hvert fall nok. Ja. Og så våkner vi, så ligger kjerringen der, og så er jeg egentlig bare jævlig fornøyd. Ja, klart å bli fornøyd av det. Det er jo altså, da kan vi begynne å prate om utslipp av lykkehormoner, altså. Mm. For det går jo rett i vers på alle mulige måter, da. Mm. Men ja, det å skamme seg, men det, jeg har jo tenkt i etterkant at dette var urlyder. Men sånn, du vet, når damer føder, så lager de med, altså de lyder er, det er så, det kommer så fra det indre, det er en sånn vulkan, ikke sant? Ja. Og det også kan du jo oppdage da, i en det, sånn session. Det må jeg si da, for min egen del. Hadde en dame skreket sånn som jeg var med, vært med på fødselen, mens jeg var på, da hadde du jeg skjønt. Du er ikke noe for meg, for det der, da var det tydelig. Skremte jeg deg, vet du? Ja, jeg hadde vært skremt og tenkt, faen, nå har jeg gjort noe gærlig. Har jeg dyttet bein inn i eller noe sånt? Nei, men nå overdriver poenget. Jeg litt. Ja, det er sånne urlyder, da. Mm. Ja. Det er ikke sånn lekestønn. Nei, hva er det? Det er ekte. Sånn på overflata, sånn småvak, sånn der, oh, i,
Men der, der skal jeg tørre på oss at der er det forskjell på. Noen damer har evnen til å gå all the way out, og så er det andre er kanskje litt mer moderate. Ja, ja, men da det, tenker det du for mye, tenker jeg. Ja, da, ja, da slipper du ikke løs. Nei. Nei, ikke sant? Og for å slippe seg løs, så må du være inne på det vi prater om, sånn, den tryggheten. Ja, og det er liksom noen føler seg bekvem med en andre, sånn at den kan være seg selv. Når begge to er helt seg selv, da bare da ryker båndet, liksom, for å si sånn. Ja, da du kommer inn i, ja, i knullebobla. Inn i da, knullebobla hennes. Hennes. Ja, nå skal jeg få igjen for det der. Du har pratet så mye om revlet mitt, så nå. Nå er det jeg som skal få tegn. Det er Monas en knullebobla, og så er det hans... Og revlet hans borte. Det er sånn referee her, jeg føler. Ja, det er dommer, ja. Ja, nå fikk jeg taggen. Nå fikk du taggen. Den er grei. Ja. Men det kan jeg stå for å... Ja, jeg kan stå for revlet meg, ja. Med pentøttel, det kan du. Ja, men det er jo så fin og yndig. Ja, det er rydda ben. Ja, det... Men Mona, du er jo ordførende, holdt jeg på å si. Du, er jeg det? Du hadde en liten huskelapp. Nå trodde jeg du skulle si at du er ordfører, tenkte jeg. Jeg tenkte, det er greit, ikke jeg får meg med alt, altså, men nå er vi ute og kjøre. Nå er vi ute og kjøre. Ordfører i Knulleland. Ja, i Knulleland. I bobla. I bobla. For det er mange bobler i Knulleland, men hun styrer over alle boblene. Vi er boblenes mester. Nei, altså, vi skal, det er litt av poenget med, altså, en ting er at vi synes det er veldig gøy å kunne prate om det selv, men vi skal igjennom litt forskjellige temaer, og det er masse ting som er liksom litt, sånn der, litt off-limit å prate om, og det skal vi bare ha rett på bordet der, og så skal det gå på bekostning av dere to. Ja. Ja, det var tanken bak dette her. Da. Vi får jævlig godt betalt, da, gudslov. Ja. Oh, ja, det er bra. Vil du ha kaffe? Ja. Yes, Har dette punktet vi kan... Skal vi fortsette i anal... ja, gjerne. Gjerne data? Det. Ja. Jenter. Livredde for å bæsje borte. Husker du? Vi pratet på det ja, i sted. Ja, ja. Det er jo greit. Dette er helt jævlig vanskelig. Nei, det er ikke vanskelig å bæsje. Synes jeg da. Men altså, dette også er veldig individuelt. Men altså, jeg kan... Folk er forskjellige da. Takk og lov, men nei, jeg har. Men jeg kan skjønne at hvis du liksom har pratet med en fyr eller sånn, du liker litt godt og sånn da, og så blir man hemmet liksom første gang, da kan jeg gå på at ok, kanskje det er litt fløtt, for du vet litt, du kjenner den ikke, du vet ikke hvem du har den da. Det har aldri skjedd meg. Nei, men da liksom, ja, men hvorfor bæsjer du ikke borte da? Fordi jeg er livende redd. Ja, for hva da? At du skal tette kloaken, at du skal ødelegge toaletten, at du skal bombe på do. Hva er det du er redd for å bæsje? For det er, det er skamfullt. Skamfullt å bæsje. Nå satt jeg og sa at jeg skammer meg sjelden, men dette der. Ja, men hva er det som er, kan du forklare meg det? Jeg har vært nysgjerrig. Nå ble jeg skikkelig ivrig på bæsjing. Men hva er det som er så skamfullt med å bæsje? Jeg vet ikke det. Nei, men er du skamfull når du bæsjer hjemme? Nei. Nei. Men når du bæsjer åt foreldrene dine, for eksempel, da? Jeg prøver å unngå det. Åt foreldrene? For de har dassen så jævlig nære stua. Ja. Ok. Og det å dra på hotelltur, da. Ja. Ja, med en av dem. Ja, da er du borte. Og det er folk som har bæsjet før og etter deg. Og det er ikke du som vasker opp. Det er ikke du som bor der. Du har betalt for rommet. Vent nå. Du har betalt for rommet. Kom ikke og si at du synes det er ubekvemt å bæsje på et hotell. Jo, hvis det sitter en fyr i senga og dingle med beila og vente på at vi skal gå ut av døra. Og så skal jeg inn dit og bare drite. Ok, ja, men ok. Nå tar vi det som et eksempel. Dekk skal ja, ut. Ja, det hadde vært turn-off hvis jeg hadde søttet og så hadde jeg hørt bare... Ja. Nei, da hadde jeg tenkt, åh, det var også vasket seg etterpå. Da blir det toeren i kveld. Inn med våtservietten. Ja, men du har jo så mye våtservietten at det må være det reneste beddet i hele... Ferdig tømt tarm, ja. Tenker du, André. Jeg gjør ikke det, men jeg ble så jævla... Det må vi også prate litt på. Jeg kan ta dette på. Men jeg må bare... Jeg skjønner ikke den... Nei, jeg liker heller ikke å drite borte. Det, synes, altså det er et eller annet der, og med lyder og ditt... Jeg synes ikke det er det... Altså, jeg kan... Liksom, er du skamfull, du også? Ja. Ja. Hva er det du skammer deg for, da? Jeg vet ikke, men det er bare et eller annet inni meg. Det er for det går ikke an å sette ord på det. Nei, jeg får ikke satt fingeren på det. Det er bare total sperre. Enkelt og greit. Men da må det være fordi at... Å være et hyggelig selskap med hyggelig folk. Ja, men hør nå. Det må være noe her. Med et hyggelig selskap, med hyggelig folk, fin atmosfære, og så skal du gjøre da det du mener er noe til det mest urenslig og møkket i hele verden, og det er å legge avføringen din bortåt andre. Nei, det handler ikke om det. Det er bare den sårbarheten vi sitter på porselenet.
Det er handlingen. Vi føler oss sårbare, Bjørn. Det har vist litt følelse. En person der. Ja, ja, ja. Det ikke jeg kan, altså, hvis vi hadde vært på samme holderom, jeg må, da hadde jeg heller om så gått på andre siden av vegen og brukt dom på Statoil-stasjonen enn å gjøre det på samme rommet du satt. Jeg helt sikker på at det derfor det dasser i vestibylen på hotell. Nei, jeg har alltid... For at jenter skal gå dit og drite. Mm. Jeg har... Fortsett med det, jenter. Så enkel, nei, ja. Så enkel som jeg er da, når jeg er på jobb og sånn, og så er det ikke toalett på fjellet for eksempel. Da går jeg bare, har man dopapir i handskerommet, det er jeg alltid, innpakket en påse. Så går jeg i do, nei, går jeg i skøpet, men ned på do. Ja, men å drite ja, ut, det har ikke jeg noe problem med. Nei, nei. Det gjør jeg ofte. Men poenget er at hvis du skal på do, og du sitter da liksom sånn to meter unna og dingler med benene og sjekker snappen din, og så skal hun sitte og klemme, det synes hun blir klein. Ja, nei, men det er greit, da skal jeg respektere det. Det gjør ja, nei, det. Du trenger ikke å respektere det. Jo, kan... Kan du si liksom, kan du gå den tur, for jeg skal drite? Ja, det kan jeg heller si. Men jeg har ikke noe problem med å prate om driting. Og bæsjehistorie elsker. Nei, du er sykepleier, du har jo sett alt. Og det er ingenting jeg ler mer av enn bæsjehistorier. Og jeg har så mange bæsjehistorier om meg selv, og det bryr jeg meg ikke noe om å fortelle om. Okay. Men hvis jeg kommer i en sånn der klaustrofobisk situasjon, hvor jeg må drite her og nå, og så er det bare to i rommet. Altså, det er forferdelig. Ja, ja. Ja, folk er forskjellige. Nei, men det går jo over etter hvert, da. Jo. Altså, jeg har jo hatt samboere og sånt nå. Jo, ja, da driter jeg. Og så er det en og to ganger, og så går det liksom ja, bare... Men så, for jeg, nå har jeg nysgjerrig. Sånn som jeg og... ja, jeg er veldig sånn at vi er jo på... Ja, når jeg er på do, så er hun i dusjen, eller jeg i dusjen, så er hun på do. Og drit? Ja, ja. Det kan jeg med eksen, ja. For hun ja. Kjenner jeg så godt, som hun kommer inn. Ja, det er det kommer. Ja, jeg kan gjerne se en mann liksom. Sitte og drite. Ja. Det går Liker bra. Liker du det, eller? Nei. Å, fy faen. Så stor er det en boble. Bæsjeboble. Men ingen kommer og skal se på meg da, altså. Nei. Nei, men det er litt sprøtt. For at du aksepterer. Ja, ja. Aksepterer, men du vil ikke utsette deg selv for det. Nei, men det er greit, ja. Sånn er det sikkert med andre ting, med oss andre også. Ja, men jeg tror det handler litt om å bare... Kanskje å bli veldig sårbar akkurat der. Ja, ja men det er veldig naken og rar. Ja, men jeg er mindre... Altså, når du prater på det nå, så kan jeg på en måte kjenne igjen følelsene. Men i hvert fall sånn, hvis du akkurat har møtt deg og ditt, altså, glem det. Da går jeg ikke på dass liksom, og bombarderer den. Altså, glem det. Det skjer ikke. Men det er mindre problematisk nå, i den alderen der nå, kontra når jeg var 25 da. Ja. Men jeg har en sånn saying på det der, jeg pleier å si at du er ikke godt nok kjent før du har hatt en omgangssjuk i samme hus sammen med en person. Quote, ja. Det er Kjell Berg. Ja. Fikk du egen quote? Sitter det. Lag t-skjorte. Ja. Vil du bli kjent med meg? Drit på deg. Nei. Nei, men altså, for da blir du jo så dårlig at da har du ingen hemninger til slutt, da. Nei, nei, ser du. Og da er det lyder og full pakke. Mm-hmm. Og da er i hvert fall den bøygen over, da. Men hvordan er damer med, sånn, hvordan er det med, hvis du ligger i sofaen og ser på film og sånn, hvordan er det med prupping, da? Er det samme? Fising? Sånn? Nei, jeg er ikke sånn. For jeg er ikke sånn, ja, den, altså det er alltid sånn i startforhold. Den første fisen, den idioten slipper den først, da er det gang. Ja, da er jeg idiot. Støtt. Så du kan jo gå opp hos ballog den første måneden eller noe, og så hvis hun da er så dum at jeg slipper en, når jeg går på det, og så etter det så kommer du til å ligge og fise ja. Hele tiden. Jo, men har du merket at hvis du er i et sånn ikke-fisbart miljø, så produserer du mindre fis også. Så det å fise mye gjør at du fiser mer. Mhm. Ja, kanskje det har jeg aldri tenkt på. Jo, det er garantert. For hvis jeg på en måte... Men dekk merker ut at jeg har sløpet å søtte her og fese nå. Det gjorde jeg 5 minutter etter å ha begynt. Ingenting, eller merket du det? Nei, har du gjort det? Gjorde du det? To ganger har jeg fese. Nei! Jo! Fy faen, det hadde ikke skjedd meg. Ja, men jeg sitter jo alltid sånn, og så har jeg ikke sett at jeg snur meg den vegen. Takk kanskje en, så jeg snur meg den vegen da, de to ganger. Herregud! Hæ? Det er kanskje ufitt da. Er det sant? Ja, men det kan jeg ikke merke nå. Ser du? Nå er vi inne på at det er gutten som har kontroll på blomsterbeddet sitt. Men hva hadde du sagt hvis det kom den stinkbomba? Det var meg! Jeg måtte bare gjort det! Når vi sitter tre stykker. Men hva skulle jeg ha sagt da?
Det må jeg bestemme selv. Men jeg har vært litt, hvis du sagt, da kan det hende jeg hadde fløtt meg litt. Blir jeg sett du ut av dette? Du stoler virkelig på deg selv, du? Ja, ja. Jeg ser noe. Ja. Jeg kjenner det blir helt ude, da. Ja, jeg ser. Ja, nei, men... Ja, det var spennstig. Det må jeg si at jeg kan se opp ja. Til. Ja, vi glemmer det. Sitt i kirka eller noe. Det har ikke søtt jo så mye. Du sitter jo... Sitter 40 centimeter fra meg. Jeg vet det, men jeg har da såpass kontroll på den da. Ja. Ja, men du vet ikke hvordan det lukter. Det kunne vært den stanken. Det kunne vært, men det var ikke. Hvorfor skal han bruke tid på å bekymre seg for noe som kunne ha vært, når det ikke kommer til å skje? Ny t-skjorte. Ny t-skjorte. Vi lager t-skjorter. Ja. Jeg tror det. Ja, nei, men... sorry da. Herregud. Nå var du litt satt ut da. Nå må jeg ha litt drikke, ja. Nei, men jeg ikke fisvin. Altså, jeg bryr meg egentlig ikke, men jeg bare... Det går fint at du har gjort det. Mm. Men det at du klarer å gjøre det... Oh, ja. Nei, der kommer ganske det... naturlig, skal jeg love deg. Altså, jeg har ikke... Jeg bryr meg ikke om dritt og møkk og fis og sånt. Nei, det er skjønt. Men du gjør det. Nei, jeg klarer ikke... Jeg skjønner ikke hvordan det går an å få sette det utføre det. Det. Jo, du bare... Man kjenner, for nå sitter jeg midt på. Ja. Nei, ja. Nei, jeg greit, vet jo det, men hvordan klarer du å slippe deg løs sånn, da? Jeg føler at vi har ganske bra eller sånn, kjemi vi som sitter her nå. Du har tilført litt ekstra kjemi. Tenk om jeg hadde søtt her og fes i nå. Ja. Hadde du syntes det var greit? Ja, jeg hadde ikke brytt meg noen ting. Jeg må jo få lov til å fise. Ja, hvis hun hadde rett. Altså, det hadde ikke skapt noe problem for meg, men det hadde bare, fy faen for en spiller hadde jeg tenkt. Hvis du hadde bare søtt det bare. Det har jeg aldri brytt meg om. Jo, jeg hadde ikke kommet til å sette likt på det etterpå. Da, nei, du hadde ikke det. Nei. Det har vært sånn fiseslør. Ja. Men samtidig så er det bare tull, for hva er problemet der? Ja, det er det jeg lurer på. Hvorfor er det et problem? Ja, hvorfor skal det være et problem for andre, men ikke et problem for meg? Men kanskje samtidig så kunne jeg sikkert tatt hensyn, da, for noen er jo sånne som ikke tåler lufta tatt i hele tatt. Men det tenkte ikke jeg på. Ja. Fis du når du puler også? Det får jeg ikke til. Det har jeg opplevd en gang. En gang? Og det har jeg aldri fått til. Han kom så hardt, ja. Og da var det... Det har vi aldri gjort. Salut bak en ordentlig braker. Å, skjema du. Å, fy faen. Ja, hva tenkte du da? Var du rema da? Du satt ut da, da. Altså, nei, da fikk jo jeg lattekrampe da. Ja, ja, men det er jo lov, og det er ikke noe stygt, synes jeg da. Nei, det er men hvordan er det med, unnskyld uttrykk, med fittefis da? Ja. Fittfis. Ja. Ja, fy faen, det er det mange damer som plages med. Ja, men, at de blir så flau ut av det. Ja, det skjer ikke så jævlig ofte, men når det skjer så føler jeg meg dum da. Okay. Første år etter fødsel sånn, så er det jo større sjanse for å få til det da. Ja. Det, ja, jeg har ikke noen statistikk på det akkurat. Men, nei, jeg har ført men når det skjer så er det kjedelig. Men ettersom du blir voksen da, så vet du litt sånn hvordan du ikke skal gjør. Ja, eller hva du skal gjøre da, for at det ikke skal slippe inn luft da. Ja. Men der føler jeg også at der er det, når det skjer da, så er det guttens ansvar. Ja, for noen gutter er... Avkriminalisere det. Ja. At det på en måte ikke lager noe big deal. For hvis du på en måte, hvis du ikke er god til å gi på en måte tilbakemelding at dette er ikke noe stress, ja. Dette er ikke noe problem, ja. Så blir jo jenta stresset av det. Ja. For da ja, ja. Er du redd for hver gang du mater kyllingen, ja. Så at du skal dra og gå det, ikke sant? Og så blir det bare anspent og jævlig. Ja. Så da må faktisk gutta være så åpne. Ja, eller jenta kan korrigere det. Det har jeg gjort mange ganger, ja. At jeg liksom sier, ikke gjør sånn, for da... Ja, men det er veldig... Da blir det... Ja, men det er veldig behagelig. Hvis det kan være så åpent at jenta sier sånn, sånn og sånn og sånn, så slipp gutta. Da får vi en enda enklere jobb. Og motsatt, at gutten gjør det samme for jenta. Ja. Men jeg tror ansvaret er, bevisbyrden der, er at gutta da på en måte ikke liksom bare, å fy faen, eller sånn, på en måte... Ja, er det noe feil med meg, liksom? Er du ikke fornøyd? Ja, at du må ta korrekt. Men er det som Rema 1000? Er du ikke fornøyd, så får du dobbelt tilbarsatt, liksom? Da. Nei. Ja, nei, nå, kjør videre nå. Jeg er varm igjen nå. Åja, det... Sitter. Er vi ferdige med fittefis også? Fittefis. Jeg vet ikke, jeg bare... Har du noe mer rundt det? Nei, jeg bare lurte det. Nei, men tekniske biten rundt det, har du noe... Nei, vi har ikke noe... Hva skaper
en vakuum. En skikkelig... Ja, en vakuum. Hvilken... Også at du, ja, ja, ja. Du vingler med pikken. Mm. Vinglinga. For ja. Vinglinga. For da drar det med seg luft inn. Drar med seg luft inn. Spesielt hvis du står bak eller noe sånt, så skal du liksom dra... Men er det noen posisjoner du føler... Doggy, for eksempel? Ja, bakfra. Mm. Den er... Der er det pumping. Og det blir jo, hvis du napper den litt ut, ja. Og banker din ato, ja. så bygger du. Ja. Men der er det noen som sier at de kan få sterkere orgasmer hvis de bygger opp litt trykk. Oh. Inne, ja, jeg tror det er noe som kamasutdrager der. Det er noen egne greier på det, at du skal på en måte jobbe inn et visst trykk der. Da. For å få en... Fy faen, da må jeg bruksavvisning på dette, for nå kan jeg ingenting. Jeg skjønner, jeg har ikke hørt om notat. Ok. Nei, vi sitter og fiser, jeg ganske jeg kan. Ja. Herregud. Nei, så du fiser ikke når du puler i hvert fall? Jeg har ikke gjort det i hvert fall. Nei. Nei, men da... Ja. Nei. Bra. Og fitpurping, det er stort sett... Helt naturlig. Ikke noe brysom, synes jeg da. Men, nei, nei, er, men samme som Øyge sier, ja, da kan du liksom være litt sånn der ovenpå og si at jenta at dette er helt... Eller vise på en måte, eller fortelle at dette går helt greit, dette bryter meg. Ja, eller lede bort eller noe sånt. Ja, ja. Humor er jeg veldig glad i rundt alt sånn her, at det ikke blir sånn steilt. Og ser vekk og blir helt... Ja, for hvis det blir sånn lat som dette ikke skjedde. Husk da! Husk! Jeg har slutt med dette, gitt. Åh, fy faen, ja. Men det lukter ikke noe av fittefis. Nei. Det kommer ikke sånn dunst Nei. Fra... Nei, ingenting. Det er bare vakuum. Ja. Vel egentlig motsatt av vakuum. Ja, og der blir det. Trykk. Ja. Lufttrykk. Trykk luft. Så presser den inn, sånn. Ja. Ja. Nå finner jeg arket sitt her. Ja. De ti bud. Ja, skal vi inn på det vanskelige, vanskelige, rare... Blir det verre enn prupping i offentligheten? Men det synes jeg var en fin sånn closure på det da. Sånn utgangspunkt i forhold til med do. Altså du tar på do og gjør litt fornøyden. Han sitter jo her og prupper med oss. Ja. Og det koster han ikke en kalori liksom. Og han sitter bokstavlig talt liksom... 40? Ja. Kuklen... Nei, dette er ikke 40! Jeg vil snekke dette... Ja, 22. Ikke kuklengde for meg da, men... Okay, ja, ok. Fortsett nå. Ja, så jeg synes det var en fin avrunding da. Det er faktisk ikke så farlig. Nei, det er helt naturlig. Med kroppslukter og... Men det er jævlig vanskelig likevel. Altså, ja, det er jeg helt enig at det er vanskelig. Altså, du preker for menigheten her da. Sånn at jeg går ikke ut herifra nå og bare, ja, ja. Nå har jeg kurert det. Men kan vi oppfordre folk der, altså hvis de har en om det er en pruppehistorie, eller om det er bæsjehistorie, et eller annet som kan være, som vil at vi skal prate om neste gang, så kan vi på en måte plukke den saken litt fra hverandre. Mm. Så kan vi holde dem anonymt, hvis de ønsker det. Mm. En liten analyse. Ja. Analyse. Der kom den, faen! Ja. Der satt den. Der satt den. Endelig fikk vi ordspillet vårt. Ja. Kan du... Nei, vent, bare. Fødefitta. Fødefitta. Men hadde du klart å pruppe på kommando her nå ved siden, Bjørn? Nei. Nå? Ikke om du så hadde satt en gønner til tinningen min. Hadde ikke fått det? Nei, jeg har ikke fått det. Det hadde laget dagen min også jævlig hvis du hadde bare løftet opp nå. Bare, nei. Ja, men det er ikke kødd. Hør nå. Sånn jeg skal ut sammen da. Når hun sier at dette er så ukomfortabelt, blablabla. Hvis vi hadde klart å fått du sånn der... Ja, det er greit å være med selv. Altså, hvis det er deg da. Det må jo være det. Ja. For hvis du synes det er greit å pruppe, men høll inne på grunn til at vi er her. Hvis du skjønner jeg mener. Ja. Og så prater vi, og så skjønner jeg at nei, jeg kan være med selv. Og så hadde du nå, det hadde jeg tatt som et kompliment. Ja, men da, skjønner du hva jeg mener? Ja, og så kanskje at du... Skjønner du litt det jeg mener? Ja, jeg skjønner hva du mener. Og så vifter han oppi at det er jo... Ja, det er for å gjøre som en... Å, vi skal ta en bevernæve litt, det er for å bestemme selv. Bevernæve? Vet du hva bevernæve er? Nei. Du vet det der. Nei, jeg kan tenke meg hva det er i hvert fall. Nei, altså, hvis du har en skikkelig prupp da, det er stygt da, men det fungerer. Ja. Så hvis du har en skikkelig prupp, og så akkurat når den kommer, så høller du hånda di ut, og så trekker du den under rumpa, så du sitter på den, og så prupper du, og så må du knytte den fort og kaste den i ansiktet. Da kinner du amen. Det gjør det. Det blir sånn... Det er sånn gutta driver. Gutta driver meg i garderoben og sånn på ungdomsskolen, husker jeg. Vi tok mye bevernæva. Ja. Jeg visste ikke at det hadde navn. Nei. Men okay. Det har sikkert noe annet. Jeg kaller det bevernæva. Ok, ny t-skjorte. Ja.
Bever, da man. Fy faen, det er skjorta mye befinner å gå med. Ja. Å, fy faen. Ja, nei, nei, det kunne jeg aldri ha gjort. Så. Nei, nei. Fødefitte. Altså, slappe høner. Altså, for det er jo sånne ting dere jentene tenker litt på, er det det? Altså, er høna mi, fortell. Det er jo sånn som gutter helt sikkert tenker på, er kukken min stor nok? Er kukken min dugen? Er det godt? Kjenner av dette her? Ikke sant? Sånn tenker jo vi jenter også. Ja, ja, det er helt normalt for begge parter. Ferdig med det. Ja, men, ja, men det er jo det. Nei, men det er jo normalt det at den skal tenke sånn, liksom, for, og det er jo kun på grunn av at begge vil at det skal være godt for den andre, så godt som mulig. Og da begynner som regel å overtenke hvis det er noen som en ikke har fått... Ja, men det er jo forskjell på høner, Bjørn. Jo, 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 det er jo forskjell, men det er forskjell på kukker også. Ja, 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 det er forskjell på kropper og romper og... Ja, men jeg tror det er mange jenter som sitter og tenker på, liksom, er høna mi tight? Er jeg blafferute? Hvordan glufsa har jeg? Dugen, liksom. Dug høna? Mm. Er det gullhøna? Ja, nei, det er... Hva kjennetegner god høne, Bjørn? God høne? Nei, jeg må legge mye egg da, og... Nei, jeg er god... Nei, altså... Nå måtte jeg begynne å tenke litt her nå. God høne, der må det være... Vi pratet jo litt på det i sted, da. Vi resonerte jo litt grann før vi begynte å... Ja. Å ta opp. Mm. For da prater vi jo på at det er jo mye bedre at det er klissklass bløtt, ja. Og det sklir, og, ja. Og så om det sklir litt, litt vel mye, ja, men det er, ja. Så er det bedre enn halvtørre og trang. Halvtørre og trang, det er ikke noe godt. Det er ikke godt for hun, og det er ikke godt for oss. Så hvis den da er skikkelig bløtt, men der kan mange misforstå, jo bløtere den er, jo mer vinser ut, for da er jo dama mer og mer kåt, og da begynner jo bløtere. Ja. Og da er det viktig å tenke at å, det er ikke hun som er vi, og det er ikke gutten som er liten. Det er bare at hun er veldig på, hun er veldig kåt, og da vier seg ut. Ja, men da ofte så får du... Og da, hør nå, da tåler jeg mye mer juling også. Men ofte så blir jeg mer å fylde inni da. Mm. Ja. Ja, du svulmer jo opp da, ja, så det blir mer... Og mye ja. Mer følsomt. Mm. Så der, og da der, kan det nesten bli sånn vakuum innover. Ja, ja. Og da hører jeg denne surklelyden inn og ut, inn og ut, inn og ut. Mm. Og der må jo da alle gutter ta som et kompliment, synes jeg da. Ja, hvis jeg bare glinser til han liksom. Ja. Oh. Der kom det noen bilder. Jeg gjorde det. Men jeg klokka skal snart hjemme til. Men hva gjør du da? Altså, der igjen, vi oppfordrer folk til å sende inn melding og spørsmål. Ja, videre. Det er litt viktig. Her, altså, nå, vi prater ut av ræva vår, så bokstavlig talt. Ræva mive. Ja, vi prater rett ut av ræva til Bjørn. Men... Men, det skal jo være litt lettbent, men hva gjør du da hvis du mener at om du er stor eller liten, eller altså, hva, du er noe den du er, og så har din samboer eller dame, altså, for du føler at liksom, dette, jeg kjenner ikke så mye når jeg hacker på, altså, for kan du trene opp en høne? Ja, altså, ja, du kan. Du, ja. Altså, alle har jo hørt om knipeøvelser og alt dette der. Mm. Og, alle har hørt om det. Ja, ja, det sier jeg. Nei, men de fleste har vel kanskje... Hvis du har et problem, da, og så begynner du å søke opp informasjon, så vil jeg tro at det har dukket opp en eller annen plass. Ja. Men... nå ble jeg distrert av telefonen min nå. Bare legge opp lokket, så slipper du å se blinkingen. Ja. Men er det sånn, når du snakker på knipeøvelse, ja. Er det sånn... For en måte å knipe på, det er en sånn teori jeg har da, uff da, nå går jeg på dypt vatten her. Er det så enkelt som at når det er tisse, så ikke tisse seg, det bare er tisse, og så stopp og knip, tisse, stopp og knip, ja, tisse. Ja, det bør du få til, ja. Ja, for det, det blir da en knipeøvelse. Ja, det gjør du jo. Og jo mer et knipeøvelse dek tar som unge før dek føde, jo lettere blir det da for dåsa å hente seg inn etter en fødsel eventuelt, er det det? I forhold til hvis du aldri har kjørt knipeøvelse da. For du kan jo være slarket i musa før du har født da. Ja, ja, det kan det ikke være. Sant? Men vil det hjelpe, sånn spørsmålet mitt liksom? Ja, det vil jo det, for at fitta er jo en muskel. Ja, så ja. Blir jo egentlig som når vi... Så det blir jo som en helt vanlig muskel. Det blir jo som når vi trener. Har vi trent for eksempel skuldre i 10 år, og så har vi et års opphold, altså en fødsel da. Ja. Så vil jo de muskler bygges opp fortere enn noen som du akkurat har begynt å trene. Ja, det er ferskvare, ja. Ferskvare i... Fikk jeg faen meg svar på det. Men jeg har en teori på det her, at for til form, fasong, stor, lita, altså, for vi alle er jo forskjellige i kroppen, og så tenker du som at
Hvis jeg er stor dame da, så er det diger og høne, ikke sant? Mindre og så er det mer tight. Men jeg tror liksom at de jentene som liker å ha sex og bruker kroppen og høna, har i gjennomsnitt en tightere høne enn dem som på en måte ligger og tar imot litt. For du har jo noen sånne, er det aseksuelle, altså noen jenter som bare rett og slett, de har sex bare for at partneren skal shotte fuck up. Reproduksjon. Det er også bare at han bare, ok, jeg liker gubben, og skjønner at en del av det forholdet for at vi skal kunne være sammen og være gift, så må han slippe det litt inn med det, så han er happy. Men det gir meg ingenting, liksom. Det er trist, da. Ja, det er jævlig trist. Det må jo være kjedelig. Ja, men jeg har pratet med noen jenter som sier at de kunne klare seg helt fint uten sex. Ser ikke gleden i det hele tatt. Men du merker jo det. Nå skal vi ta med Jørgen svar, skal jeg stille deg det samme spørsmålet etterpå? Yes. Sånn som hvis vi da, hvis vi ligger på sofaen en kveld, altså vi har jo lyst på hverandre. Nei, vet jeg skal si, men lyst på ofte. Og jeg opplever da, gutter har oftere lyst på sex enn jenter, og det kan være av forskjellige grunner, det er helt greit. Men hvis vi ligger på sofaen en kveld, og den ene gangen i livet, så tenker ikke vi, er ikke vi forberedt på det. Og plutselig så kaster hun seg over liksom og begynner da. Ja. Da er det sånn, da skru på en bryter du først, så begynner du å tenke, hva i F er det som skjer nå? Mm-hmm. Og det er jo mye bedre følelse å begynne på forspillet enn hvis du begynner, og så får jassa huma opp, hvis du skjønner mener. Ja, ja, ja. Det er det. At hun er ferdig. Ja, at hun tar ikke at jenta tar skikkelig initiativ, da, og bare går rett på liksom, og sier, nå, jævlar, kasta deg på. Ja, ja. Hvis jeg hadde vært med en jente som hadde kastet meg på skulderen og sagt, og bært min på soverommet, da tror jeg fader ikke hadde turt å børte til meg. Men at det er bare som om du skjønner mener. Rett inn i garasjen her, liksom, ja. Nå er det klart. Ja, da er det liksom, da klikker et eller annet i hodet mitt, da, for å si sånn. Men hvordan er det med jentene, liksom? Er det sånn, merker du forskjell hvis det er du må liksom føre an gutten, eller hvis gutten bare plutselig bare, nå! Ja, det er jo veldig opphissende det, når du får den spontane jo, kom her, liksom. Ja, for våres del, jeg vet ikke hvordan det er med deg, men for min del så er det en sånn bekreftelse på at det er det jeg har lyst på, du er deilig, liksom, du vet hvordan jeg vil ha det, nå vil jeg ha det, liksom sånn. Ja. Er det det samme flekk, liksom, at det blir sett ut mer på en måte, i stedet for å begynne med et sånt langt forspill. Det er jo digg det også, det er ikke det. Ja, ja. Men en sånn spontan kjappis der og da, ja, det er jo helt... Ja, det er jo helt maks. Gull. Altså, det er godt med en sånn lang forspill og sånn også. Men en sånn der pang-pang ny og ned, det er jævlig undervurdert. Da snakker vi egentlig at altså, et sunt seksualliv handler om variasjon. Ja. At altså, i forskjellige situasjoner så funker forskjellige ting. Mm. Og det kan du på en måte se også, hvis du på en måte... hvis du driver et på høna da, så på en måte i starten så vil jeg kanskje bli spist sånn eller sånn og sånn, og så forandrer det seg gjennom leken på en måte, så må du enten steppe opp eller steppe ned altså, men det er jo magien med å ha en partner som du er godt kjent med at du, ja, for hvis det bare er sånn Tinder-rulling da, så hvordan skal du få til det bra? Nei, jeg orker ikke tanken på sånn som Tinder og sånn, for at det blir jo bare rør. Ja, men da, det tror jeg nok er mer dem som på, altså en ting er at det kan bli en uvan nå, men at du på en måte hele tiden trenger, og det er det de sier, er ofte litt problemet med Tinder-greiene, at folk trenger hele tiden en bekreftelse på at de er deilige, eller at folk liker en, og så blir dette på en måte en sånn, vane. Ja, eller vane, eller uvane, da, at du hele tiden trenger den bekreftelsen. Ja. Men jeg tror det på en måte, den der wham, bam, thank you, ma'am, og så hvis du møter en sånn type vondelse, at det er like mye en kink i den der spenningen med et eller annet andre vært borte jeg, før. Ja, men herregud, det kan den, jeg godt forstå. Men for å få det til sånn, tilbake til det knulleland-bobla. Ja, god sex. Den får du ikke med en vondelse, den. Nei. Det kan du ikke komme og si. Nei, veldig sjeldent. At du får en sånn skikkelig, altså en, kall det den bobla som du snakket på, det er den perfekte, liksom at alt bare puff. Du får ikke 10 av 10 på vann og stem. Du kan være heldig å få 8, kanskje 7-8, men ikke 10 av 10. Nei, det er jo noe som må jobbes inn. Ja, det er det. Ja, nei, ja nå sitter jeg ikke. Var det noe mer? Nei. Ja. Nei, jeg sitter ikke og ler av deg. Nei, men alle andre gjør det, så. Nei, men forhold til det med, og det har du pratet litt på, Mona, at du tror at det er veldig mange jenter som er veldig bekymret for høna si, da.
er det tight nok og ditt og datt, er det bløt nok? Og så er det marked for å få forandret på det også. Ja. Yes. Operasjoner. Og så da, tilbake da til den andre blekingen. Men er operasjoner løst? Skal du liksom forandre på alt? Hvor slutter det da hvis det du liksom skal begynne å forandre på absolutt alt som bekymrer deg? Da? Ja, men er det ikke greit for en kvinne og på en måte gjøre noen knipøvelser om du har da et vagina, egg eller driv, altså, og gjøre det. Men jeg prater om operasjon da. Ja, operasjon, men å vise partneren under et forhold gjennom flere år også, den respekten i at de på en måte prøver å holde seg i shape da. Ja. For det som ofte skjer, og det gjelder oss gutta, like jævlig som jentene, men jeg ser jo en del gutter som fortsatt ser ok ut, så, altså til på de går Birken der, altså det er slanke, kjekke karer, og så har bare kjæringen bare et sett til helvete. Mm. For da fikk jeg en unge, og da fikk jeg litt vatten på rumpa, låret og sånne ting. Da er du for ting. Trygg, altså. Og så bare, nei, jeg trenger ikke det, liksom. Også, og greia da gutten ble sammen med hun, var for at hun var en dreid, fin, snelle. Mm. Og så den som møter den i senga hver morgen, er bare en som bare ligger og flyt. Mm. Og så har høna vært til slaskete. Hæ? Det mangler bare at skal slutte å vaske seg, liksom. Ja. Dette er det han lever med, da, ikke sant? Mm. Det er ganske drøyt. Mm. Det var jo trist, da. Ja. Men det er jo handler om at gutta må si fra. For jeg har ikke noe problem med å si det. At hvis, nå får du dra deg på trening eller noe sånt. Og det kanskje jeg sier i en ganske tidlig stadie. Og så blir du fet, liksom, så gidder jeg ikke å pulle deg. Ja. Det er grei beskjed å få, da. Vet du hva du har å gjøre, da? Ja, men er ikke det fair, da? Altså, jeg kan gjøre det, men jeg kommer ikke til å tenne på deg, liksom. Nei, for det er dine er preferanser, ikke sant? Ja. Og det handler om å være ærlig og si det. Mm. Det er jo lov å si det. Og da gir jeg jo faktisk også jenta en mulighet til å forhindre i at, liksom, at jeg har lyst på alle andre enn akkurat hun. Mm. For det er litt krise. Det er hardt, altså. Ja, men du ser jo, altså, du holder deg for... Jeg forstår deg, for at jeg... Du ser mannfolk rundt, du vet hvordan de ser. Ja, jeg vet hvordan dere ser, og ja... Hvordan menn kanskje vil at damer skal se ut, da. Ja. Ja, for det er noe vi kan... Altså, for det har vi pratet på som forhold til å se, da. Mm. Altså, hvis du stiller deg en komprimerende stilling, altså at du bøyer deg ned og gjør et eller annet, så er det veldig naturlig for oss gutta å gløtte bort på. Litt, ja. Det er ikke for at vi er bare creepy, men det bare ligger i naturen vår. Yeah. Og så ser vi et fint stykke rumpe, så er det eye candy. Mm. Men det ligger jo litt i naturen til oss jenter også. Gjør det? Og kikke. Ja. Kikker det ikke på gutter og sånn? Ja, hvis du ser noe pent, så ser du jo... Gjerne to ganger, si. Ja, men det er jo som å gå i kjøttdisken, og så hvis du har på venstre siden, så har du liksom småbiffen, og så oppi liksom enda å ta kjøttdisken, så har du indrefilet. Altså du... Ja. Altså, alle ser jo. Alle ser... Men det er samtidig så er det... Nå er vi veldig forskjellige da, men heldigvis, men... Alle ser jo, og det er det som er utgangspunktet, liksom. du ser et eller annet som catcher, da. Det kan være noen liker pupper, noen liker rumpe, noen liker øyer, noen liker smil, og da, er det nok, liksom, da sitter du litt på kroken, og så sitter du nok på kroken til, og liksom, nei, kanskje vi skal prate med hun, eller han, og så begynner du å prate, og så finner du at, oi, han eller hun var skikkelig årlig, det var skikkelig, sånn som du ville ha, sånn jordnær, snill, god, sånne ting, da er du tapt. Men hvis det er den peneste gutten, eller peneste dame å se på, og så begynner du å prate med vedkommende, og så hører jeg at her er det ingenting, da går jeg andre veien, altså. Gjør det? Da har jeg, altså for min del, da har, ja, ser jeg ikke gjennom grunn til det, liksom. Utseende er jo ikke alt. Det er jo... Men det er sånn i naturen, sånn er det med dyr, sånn er det med alle pattedyr, uansett, at det første, eller det ligger i naturen, som jeg vil si, at det er at du skal kikke. Mm. Du må sitte på den første kroken. Og så enkelt er det. Og dette vet jenta, dette vet gutta. Det er derfor gutta kanskje stasjes opp litt ekstra, bruker fine klær, er hyggelig, har på seg et eller annet, faen er det gutta bruker noe på byen da? Blazer eller et eller annet sånt. Klær. Ja, og så jenter har på seg korte skjørt, eller sånne ting de føler seg bekvem i, hvis de skal bli sett på eller sånne ting. Så enkelt er det. Ja, og så er det sånn finnes der, ikke se horet ut, men finnes der. Se og bli sånn... sett, det var bra. Ja. Mm. Sånn synsam. Men klart, vi har jo... Ny t-skjorte. Ja, men litt sånn som vi pratet på i sted, angående på treningssenter da, i tights, ikke sant? Alle er i tights da, så å si. Ja. Til og med gutta. Ja, og det glos.
Altså, du merker jo at du blir glod på. Og de eldre er fader meg de verste. De unge er ikke... Du kan føle et blikk her og der, men det er ikke sånn... Du føler deg ikke beglod. Men de gamle karer da, altså, de tar ikke 5 øre da, for å bare sitte sånn og bare... Snakker du om meg, gamle karer? Nei, da, nå prater jeg 60 pluss. Ok. Ja, men de har det ikke sett sånn. De tar ikke 5 øre for å bare sitte og se på deg. Det kan vi undre om da, når de har bygd opp landet. Ja, det gjør jeg faen meg. Gjør du? Så bra. Ja, ja, jeg gjør det. Jeg bare tenker, ja, ja, ja. Så det er synd. Jeg undre om de har bygd opp landet når vi blir syke, så er det de blant annet som sitter og glaner på deg på gymmet, som liksom har gjort at vi har det så godt som vi har. Så dette kan vi undre om den siste reisen her i livet. Ja, nei, jeg bryr meg ikke. Men jeg skjønner at det er mange som bryr seg. Men ja, nei, for det er sånn der, hvor lenge skal du se og ikke se, og så, ja. for jeg tar meg sånn der, sånn som... Du ser til du er ferdig i august. Ja, men hvis jeg... Det er som å gå på en husvisning. Ja. Nei, for du sitter og kjører bil da, ikke sant? Mm. Så med Excel så sitter du, og så passerer jeg da med Reim. Så, ja. Så tar jeg meg alltid glor i speilet, og hun catcher jo den da, ikke sant? Du skal vite, hun det ser vi. Det, men det er kunsten. Og da sitter jeg så betoget rett i munnen, og så klarer jeg ikke la være, for hun der hadde den rumpa. Ja, den må jeg bare se på, ikke sant? Og så vet jeg at den sitter ved siden av, og da sitter øya der, og så prøver jeg bare, også skal jeg få lov til dette. Du klarer ikke å skjule det, skjønner du, det går ikke. Nei, da må du la være, og så føler jeg meg et offer etterpå, hvis jeg ikke fikk sett den. Hvis jeg bare fikk en liten snev, av en sånn snelle, så får jeg ikke sett ferdig. Det er krise. Mm. Men det, jeg synes du bare skal se, for at du klarer ikke å la være uansett. Og når jeg er i bil med en eller annen, altså, jeg gidder ikke. Nei, men har det så mye? Nå det har rundt, ingenting å si for min del. Nei, men har det noe å si? Liksom, hvis du er med hun du er med, da, for å ta det eksempelet. Ja. Og, altså, for å si, om du ser, så er det ganske naturlig. Ja, for det ligger jo i naturen, altså. Ja. Men samtidig så ser du, ja, da har du sett i 2 sekunder. Du, damer, ser jo dumme på andre menn. Ja, og du sitter jo ikke og tenker på det etterpå. Nei. For faen, hun der som gikk langs veien der. Husker jo, det er sikkert noe. Husk jo faen meg hattaket. August. I'm not stupid, August. Nå har jeg misforstått det, tydeligvis. Nei, men jeg velger å se så enkelt på det, da. Ja, men det er jo det. For hvis du tar den fantasien et steg videre, hvor mye skal det klaffe da, hvis du kjører forbi en dame på veien, og hun var dritfin, stopper, drar på brekket, går ut og bare, morgen, skal vi pure? Og hvis jeg da blir med i bilen. Hadde jeg aldri tørt, aldri. Nei, jeg gitt det skam, men det hadde jeg aldri gjort. Og hvis jeg da hadde turt dette der, og så hun hadde sagt, ja, fy faen, jeg hadde støkket så fort, jeg hadde faen ikke turt alt dette folk i bilen. Men det har jeg gjort, jeg har bare spurt, skal vi knulle? Ja, og at noen ikke kjente det i hele tatt? Ja, ganske lite kjent. Ja, lite kjent, ja, ja. Ja, nei, det er... Jeg måtte tenke om jeg har gjort noe sånt, men det tror jeg aldri har gjort. Nei. Nei, og så har jeg... Ja, ja. Jeg har kanskje vært rett frem en gang eller to. Var du ikke satt ut nå? Nei, bare tenke litt. Nei, det er fair det. Du må tenke høyt da. Stemmer. På podcast. Ja, faen. Ja, jeg tenkte bare, har jeg gjort sånn? Men det har jeg jo ikke gjort. Jeg bruker litt mer tid, jeg. Det er veldig gøy. Ja. Ja, det kan. Jeg synes sjekking generelt er vanskelig. Ah, fy faen, jeg er så dårlig på dette. Og så sånn flørting. Nei, det kan jeg bare glemme. Ikke ta med, jeg skal ikke på noe date. Og driting, det er det verste. Date og driting. Drite på date. Nei, i hvert fall ikke i kombinasjon, men altså, å ta og gå på date, kan du tenke deg noe verre? Men det spørs. Hva er det? Vil fremme en person. Ja, men du må jo se, hvis noen ber meg deg ut på, ja, hva er en date for deg da? Som er kleint? Ja, ja. Sånn kino og dritt? Nei, der kan du bare si med en gang noen som hører på, hvis du skal be meg noen du liker på en kino, da kan du faen meg finne på denne, for en kilo så er det bare lyd. Du får ikke snakke med vedkommende. Du ikke får du sett på. Ikke får du sett på. Eller han, for den saks skyld. Ja, ja. Det er bare bortkastet. Så man må finne på denne, og da er det bare faktisk å kjøpe en is og gå langs stranden og prate. Ja, heller det. Ja, ja det kan jeg strekke meg til, men sånn der påtvingt sånn, eller gå ut og spise middag, det første du skal gjøre, det, nei, der må jeg være litt varm i trøya, så før jeg klarer å prestere på
Nei, da hadde jeg blitt først veldig stibein, så veldig full. Jeg tror det folk tenker, ja, full er viktig. Men det mange som ikke tåler det da, når de drekk, for da blir de så jævlig dårlig i beina. Ja, det kan skje. Men det tror jeg er frykten med date da, er at vi starter en type samtale eller et eller annet, og så går det tørt. Altså, samtalen stopper, du finner ikke noe naturlig. Og jeg var på en date her før jul eller et eller annet, og så møtte jeg på Tinder. Så møtte jeg på kafeteria da. Og så der merket jeg med en gang at dette gikk en bein til helvete. Og så vi hadde det, bare glemt det hele. Og så tenkte jeg, det har jeg på en måte møtt opp og sånt, så jeg bare slo på podcast i huet mitt, ja. Så bare kjørte jeg podcast egentlig mentalt i huet mitt. I intervju, det ble intervju? Ja, bare sånn som vi sitter og prater nå, så bare i stedet for å tenke på at okay, du er ikke på date, kamerat, bare kjør en podd. Så jeg tror hun hadde en ok date, for jeg var veldig interessert i henne og livet, og familien og mor og faren og alt som var veldig greit. Husker du noe av de svarene du fikk på spørsmålet du stilte? Jeg er part av dem, jeg tviler på at jeg klarer å glemme. Oh, ja. Da har du stilt riktig spørsmål, og det skal fram til, vet du. Nei, da er det bedre å gå rett på sak, altså. Men etter det i hvert fall så fant jeg at jeg er ferdig med date. Jeg går ikke på noe date mer. For det bare kjente at det var... Men det rare var jo da i en alder av mange og 40, at jeg hadde litt sånn nerver før jeg skulle gå på date. Altså, hei, jeg heter Augusta. Prestasjonsangst, jeg tror jeg. Jeg har litt sånn klam i hendene, og så jeg følte at det var litt sånn spennende. Så det var jo for så litt morsomt da, for jeg har jo ikke gått på date på 140 år. Nei. Så liksom også gå ut og møte noen sånn. Så, men, ja. Men da hadde jeg den escape-routen. Så hadde det ikke vært for at jeg var vant til å sitte sånn vi sitter nå og kommunisere med folk som jeg møter og kanskje ikke har møtt før, så tror jeg nok at det hadde vært mer kleint da. Ja. Så jeg bare... Men en klein date, det er jo sånn som du sier da, Mona, at hvis for eksempel en gutt ber meg deg på en restaurant, da kjenner jeg til meg selv at det er ikke det jeg ville gjort som første date da, for å si sånn. For du klarer ikke å få en avslappet atmosfære rundt deg da, føler jeg. Nei, for det blir sånn... Det blir så firkant da, så A4, sånn og sånn har jeg sett på film i Hytten og Pil og Bue. Og så liksom sånn gikk det på filmen, sånn skal det gå, her skal vi prate, og så er det som øyeblikket å si, da kan det bli stillhet, for det er ikke noe mer. Det går over bordet, og så får du maten. Så skal du sitte og se hverandre øya og spise, og bare... Ja, og da er det sånn, da begynner dekk jenter, og sikkert vi gutter, og tenker på spisevaner, og så er det dette med fising, og drekke pent, og... Og spise foran folk, ja. Ja, spise foran folk. Ja, men derfor er det noe, derfor jeg stod og gjør noe åt. Ja, du gjemte deg da. Ja, der, ja. Du sitter helt innen på meg, noe fis, men noe eta, det går ikke. Der går grensa. Jeg sa ikke at det var noe grense, men jeg tar hensyn. Men hør nå, for jeg prater ferdig nå. Jeg tok hensyn til spisingen for å bekjente med Mona hvordan hun er. Og så liksom når jeg fikk vite at hun har en sånn boble, da tenkte jeg, da kan jeg bare slippe fisen. Så, så neste gang så kommer du ikke til å bruke bestikken, du kommer til å bare ete deg rett i boksen. Det var jo det jeg gjorde. Ja, du gjorde det, ja. Ja, jeg hadde jo ikke bestikk. Nei, jeg bare tullet. Jo, jeg hadde gaffel. Jeg hadde gaffel. Nei, men det er faktisk ganske vanskelig. Men hvis den skal charmere Mona, be meg Mona på en date da. Hva er liksom... Slå kukken i bordet og bare brøl. Da er han der. Brr! Ja, hva er en lite klein date for deg da? En fin date da? Ja, det må være å gå en tur eller noe sånt. Ja, sånn som jeg var inne på i sted. Ja. Men da er det neste spørsmål. Oraklig. Nei, men hvordan is? Der har du kun ett riktig svar. Hva mener du? Nei, hvilken type is for eksempel ville du hatt hvis du ikke hadde gått tur etter is da? Hvordan is? Det er jo noen som ikke søler da, så klart. Lollipop. Yes. Hvorfor det, August? Jeg kan ikke tenke på hva du tenker på nå. Du tenker på oral egenskapene. Åh, du vil se suttemunnen om det er... er det potensialer her? Er det mye tenner her? For hvis han også... Bare, ja, da tenker jeg bare... Oi, du, jeg har glemt nøklen i bilen. Jeg skal bare låse bilen. Og så hinker du bort. Jeg har en kompis. Så, det var masse år siden. Fall, vi var ute på byen i Oslo. Eller annet, så møtte jeg dame og ditt. Og dritfin og bla bla bla. Og skulle møte på date. Og så jeg sa bare... jeg tror ikke det liksom. Jeg tror du hadde ølbriller i går. Ja. Nei, jeg var bare sjalu. Og shut the fuck up. Og han skulle på date. Gikk ut og åt meg da. Da skjønte han at jeg hadde rett. Så da skulle hun gå litt etterpå i Karl Johan da, og så spør hun, har lyst på en is, eller? Ja, han har lyst på en is, han da. Så gikk hun inn på Narvesen for å kjøpe is. Så fløg hun. Nei! Han stakka, han bare fløg og bare hoppet i en taxi og stakk! Ja. Nei, det er ikke noe ja. Da er det kogge. Nei, da er den stygg.
Ja, men du etterlater jo bare en hel med spørsmål som du aldri vil få svar på. Det. Ja, og som da kan prege hun resten av livet, i stedet for bare bare sånn å si at skal vi ta en is, og så et han isen, og så svølger du den isen, og så bare si at, vet du, jeg har hatt det hyggelig, men så tar du den praten der og da. Slapp hun å lure, slapp du å lure. Ja. Han fløg. Det er jo realt da, men... Ja, det vill nog satsa på att vara redo sett dit inte. Fy fan, okej, detta ska jag namna på. Ska jag ska få det, ska få. Det. Ja, men det att bara bli ett. Ja, jag skönner. Jag skönner vad du menar. Ja, det är dåligt gjort. Ja, dåligt gjort. Men på en sån första date så Men tänk men efter vart då och bara bli stökig av fra, det är ju ja, men det är inte något. Fy fan, vart fick ni nästan lite sån klump ja. Tänk på en dama som hade köpt sig is och massa år sedan så hade varit med hemma att du kan full och grejer och var jävligt bra det. Men poenget var at når jeg våkna om morgenen, så var vi i huset til mor hennes. Og så var det jævla tynn vegg, så jeg våknet av at mor hennes våkner. For jeg hører det gjennom veggen. Ja. Og så måtte du drite? Nei, men jeg har dora datter hennes opp og ned hele natta. Og så bare gikk det opp for meg at mor hennes har løgget faen meg hørt på hele greia, ikke sant? Og så hører jeg det gå i trappa ned, og så roper jeg opp, ja, nå er snart frokosten klar, folkens. Og jeg ligger der, ikke sant? Ja. Jeg kjørte på, det var leven, ikke sant? Vi hadde en festlig natt. Ja, ja, ja. Da revurderte jeg liksom bare, for det var en slags... Hopp i dinde. Ja, jeg kikket, for hun gikk jo bort ut og inn på badet for å gjøre seg klar. Ja. Jeg ligger der og bare har lyst til å dø, liksom. Ja, men hvorfor det? Ja, men hør da. Jeg har jo løgget med datteren hennes til de grader. Det er sikkert andre som har vært der før det, jo. Helt sikkert. Men da drev jeg vurdert å klatre ut av vinduet og bare flyge, liksom. Ja, det er feilt, da. Ja, jeg kunne ikke gjøre det, men jeg gikk jo slukøret. Men du hadde jo skikkelig trumfkort der, da. Hørte jeg noen mora si, så hun har jo hørt det, vet du jo. Ja, ja. Sånn sier mora, da er det snart frokost, folkens. Da, altså... Du hadde jo ikke gjort, sagt det, eller laget frokost, hvis det var sånn... Drittsekk, opplegg, bla, bla, bla. Nei, da hadde det vært verre. Apropos løpet ja, fra en date, faen, da hadde jeg kunnet bare trylla meg bort, da, så jeg bare trå, ja. Bort. Ja, ja. Alle kan forstå. Men det er jo det, når du våkner dagen etterpå, og så har du på en måte synes du var dritfin, når du var litt i farta, så våkner du dagen etterpå og ligger i armen, og så sier vi gutta, jeg blir jo jævlig glad i folk da, når du er full, og du blir jo veldig pen, og så du sier det, og så du selger jo inn litt ekstra. Veldig smigrende der ja. Og nå. Så våkner du edru, og du har tømt deg. Og fornøyd, mett og glad. Mett og glad. Og så bare, nei, jeg må på arbeidvel, altså. Den er heftig. Hvordan vrir du deg ut av en sånn? For du kan ikke si at bare, du vet da, var jævlig ordentlig i går når jeg er full. Men jeg ser nå liksom at dette... Blikket noe mer? Nei, jeg mente ikke alt det jeg sa i går, altså. Og hun ligger der happy og har fått seg rundt og tror at du synes jeg er... Hvordan hanterer du det, Bjørn? Hva sier vi? Hva gjør vi? Det er, jeg vet da fader om jeg vil på en sånn situasjon, men sånn på sparket... Så lat som ingenting. Nei, ja, jeg tror man bare... Ja, hva sier du da? Jeg tror bare har du lyst til å komme en tur i kveld og se en film? Eller nei, men ikke by opp noe mer før du vet hvem du har i huen. Kan hende hun føler det samme også. Ja, men, så du må starte å fiske, du da. Nei, men hun går rundt og plystrer og er jævla fornøyd. Ja, men, ja, men det er jo godt tegn. Da har du gjort noe bra, da. Jo, men... Du tenker at du også... Ja, men det vet du ikke, før du har spurt. Da må du bare spørre... Det er jo veldig innbilsk. Ja, skal jeg spørre liksom... skal jeg spørre sånn der... tror du virkelig at jeg synes dette var noe ordentlig? Liksom? Er det det du skal spørre? Er det du er så glad for, da? Ja. For det var egentlig bare helt krise. Jeg kan ikke bare spørre... Ja, har dere ikke gjort et feilknull før, liksom? At du bare... Jo. Å, herregud. Ja, men det du gjør er å si at du må ut på et eller annet, og så gir du faen i å svare etterpå. Det er jo sannheten, tror jeg. Ja, det blir jo hardt og brutalt, det da. Ja, det er det som regel skjer, ikke sant? For du har jo ikke hjertet til å si det. Det er ikke noen pen utgang på det. Nei, det er det jeg spør om. Er det en pen utgang på det? Nei, det tror jeg ikke uansett. Nei, for uansett hvor mye du pakker inn den forklaringen, da, så vil du jo være kjett for den andre. Men mindre da du er så heldig, for å bruke det uttrykket, da, at den andre tenker det samme. Venter på at du skal prate, og hun lurer på hvordan hun skal ta den samtalen. Men det var ikke det. Men da kan du ta det faen på at, dette er greit. Du, forresten, neste her, så er jeg med Lena, kan vi bare ta. Bare møtes opp da, for da vet du
bare vil ha der for eksempel. Jo, jo, jo. Men nå er jo tilfellet der på en måte at... Men hvis du har en elendig knull da, fy faen. Da er det bare å få med seg... Eller at du hadde ølbriller da. Ja. Er det noe... Er... Jo, det er noe som heter ølbriller. Ja. Ja. For det handler om at, du, også, og dette vet du Bjørn, du går ikke ut med ladet revolver. For da er du farlig. Med høy testosteron? Ja. Nei, jeg skulle nok ha våpentillatelse egentlig, ja. Ja. Jo, men det handler om at altså, kan kanskje lurt å dra ned før det går ut, liksom. Også bare for å... Ja, jo. Det er en trygghet. Som, det er en trygghet for samfunnet. Ja, for hvis du ikke har dratt opp på noen dager, og så går du ut, og så drekker du, og så, da kan det være... Ja, dette var nok det mye mer før i tiden, tenker jeg. Det kan nok stemme der, ja. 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 Eller... Kan, det stemmer nok der. Ja, for da det hjelper på det. Skøyte nok litt på blinken et par ganger før det skal ut, ja. Ja, det kan være lurt. Ja. Gjør det ikke det? Absolutt. Dobbeltklikker ikke musa før dere går ut for å... Nei, det tror jeg ikke at jeg har lagt som noe taktikk noen gang, nei. Jeg tror ikke, jeg tør ikke å love det, for Gud vet, men... Ja, for at det ikke skal bli... Overtent. Ja. Overkåt på dansegulvet. Ja. Nei, men kanskje... Har du opplevd å høre det på talskøvlet, så skammer jeg dagen etterpå? Ja, skikkelig. Jeg gnukka deg. Du så det, du. Jeg skjønte det, jeg så det en gang. Jeg skjønte det på. Jeg så det via deg. Ja. Å, fy fader. Det er sikkert litt av et syn. Hun mener bobla seg. Ja, god vei inn i knulleland og bare skal få tak i noen som skal være med dit. Kreppa hår og tights. Nei, det har jeg aldri hatt. På byen, nei. Tights altså? Back in the 80s. Jo, han var rett tilbake. Nei, jeg har ikke gått ut med kreppet hår. Men det var jo ikke det det skulle handle om, men altså, det er fort gjort. Ja, for det kan du se på noen jenter innimellom, at de ja, for du drekker, og så er det musikk, og så blir du liksom i munnen. God stemning. Føler deg bra plutselig. Ja, ja. Folk glor, og du liksom... Twister assen litt ekstra. Ja. Så er det fort gjort at det drar av litt grann. Ja. Men er det sånn dere, når dere er ute på gulvet og danser da, så noen ganger så kan du på en måte dansen, men nå er jo alt da, blitt sånn der sexdans. Nå er jo alle. Ja, nå har ikke jeg vært ute og danset på drit lenge, ja da. Men hvis jeg tenker sånn tilbake på El Paso-tida, å fy faen altså. Men, der! Men da er jeg veldig glad for at vi ikke hadde mobilkamera da. For da hadde jeg ikke kunnet leve med meg selv, tror jeg. For der har det foregått. På Pasoen, ja. Ja. Jeg slåss mest der, ja. Ja. Jeg knulla mest der, ja. Nei, da, jeg bare tuller. Jeg tuller. Bare sånt jeg ser. Ja, og det er bare det jeg har sagt da. Ja. For vår egen skam skyld, når vi sitter og prater sånn, så blir det at vi tar i litt ekstra, folkens. Ja, ja, ja. Ja, så trekker jeg litt. Jeg får utenom Bjørn da. Ja, jeg snåss da, ja. Du satt og tenkte. Hæ? Gjør du det? Gjør du det? Nei, men når jentene er på gulvet da, hva tenker altså, for dere pynter dere og smaper litt sminke og ordner og styrer og pusser musa litt og gjør at det barberer seg og ut og så ut og danse. Ja. Men det er jo en sånn der seksualisert greie ofte. For, ja, det er se og bli sett, som jeg sa i sted. Ja. Hvor viktig er det da å få oppmerksomhet på gulvet? Nei. Du vil jo ha det, altså hvis du er helt careless ute der, ja. Og du har alle muligheter til å bare kjøre på, du kan være litt horete da, ja. Så selvfølgelig vil du jo ha det blikket med begjær tilbake. Mm. Det er jo det. Men så har du de gutta som står bare på enden av gulvet, litt sånn småslisig og glor også. Mm. Når blir det creepy? Hvor går grensen? Men jeg bryr meg ikke. Jeg tror jeg har jævlig høy toleranse i forhold til alt sånn MeToo-greier. Jeg har jo selvfølgelig opplevd det. Ja. Men det skal jævlig mye til for at jeg blir støtt. Altså. Det tror jeg. Jeg har opplevd det som veldig, veldig ung. Mm. Med noen karer. Men det tenkte faktisk ikke på det der og da. Jeg har tenkt på det i etterkant.
men at det var ikke bra oppførsel av dem. Men ja, som jeg sa, det er sannhøy. Jeg savner tida litt. Nei, men jeg har sett mye, jeg har jobbet som dørvakt i masse år. Og da er det en del, spesielt sånn som du husker før når vi hadde loft og ta greiene der, og så på torsdagen så var det 18-årsdag der, og da var det mye av de yngre jentene ute og danset og styret, og så var det da gubber i alderen min, som sto og var sånn småslisig. Og da er det sånn der, en sånn grense. Altså, da er det på en måte min jobb å gå inn nå, hvis jeg ser det er en sånn gammel creepy gubbe, og du ser at jenta prøver å danse seg over til andre siden, han bare kommer fortsettende etter, og så går bort og korrigerer. Ja. Men samtidig så erter dere jo opp til det, så dere ypper jo opp til forsiktig til nå. Ja, rolig. Isen er tynn. Jo, men dere erter jo opp til en leik, men på et eller annet tidspunkt så er det noen mannfolk som ikke har filter, og skjønner at jo, dette er faktisk en lek, og jeg har ikke lov til å gå bort og tafse. Ja, for det er mange mannfolk som tafser. Og selv om du på en måte er i godt humør og står og danser og på en måte er litt tiver og viser deg litt fram, så er jo ikke det dermed sagt at du skrev under på lapp at du kan lov til å ta meg på høna. Det er ikke en felles innbydelse, vet du. Nei, det er ikke det. Sånn at, men det jeg har løst det med, jeg har dyttet vekk. Enkelt greit. Dytter. Ja. Stikk. Stikk, ferdig. Ja. Skjønner. Ja, men jeg har aldri sluttet å bli fascinert over de mannfolkene som ikke ser imellom linjene der. At, altså, hun er ute og har det gøy sammen med din side, liksom. Hun skulle ikke ha en creep på 50 som prøver å tafse deg på rumpa, eller... For det er jo ikke greit. Det er virkelig ikke... Nei, for det er jo et overgrep. Det er ikke lov, så den er grei, men... Men jeg synes det er lettere da, på en måte, hvis det er jenter som er 20 år og oppover, for de har jo noen dager ute på byen, og har kanskje blitt flinkere til å dytte unna og stikke, kontra at dem på 18, altså når vi hadde de 18-årslagene på torsdagen, så følte jeg at det var mer ansvar for oss som var på jobb, å være med og følge. Og da var det mange ganger da at noen ikke tog hint i det hele tatt. Det endte at men da må du bare kaste ut da. Kaste ut, og i mange andre tilfeller, men da kan du stå på utsiden, men da er det blitt sånn at de da kanskje har følt jentene bort til bussen, at du sender en vakt med, og så er de med til de kom seg på trebussen og satt seg trygt der, og drog videre da, for at det ikke skal bli en fucka opplevelse for hun også. For det skal jo ikke være sånn at når du går ut, og så plutselig ser du han creepen, som ble kastet litt tidligere, så står han liksom bak busskuret der. Der kan menn være skikkelig usærlig også. Ja. Det skjer jo ikke med en dame. Nei, det er mannegreier. Det er dyrisk. Men hva er det med de mennene, tror du, Bjørn? Skjønner meg ikke på at det er det. Så det har ikke noe svar, egentlig. Nei, for det er så to ekstreme. Jeg er mer redd for å være han som du ser på som creepy, da. Så jeg kan nok heller unngå å komme borti deg. For altså, selv om det kanskje du legger litt opp til det, altså, men i helvete, den båsen der vil jeg ikke bli satt i. Så da går jeg hele andre veien, liksom, i stedet for å ta sjansen, og så har du de mannfolka som bare smeller og går det. Vær litt diskret. Hvor går grensa di? Liksom, når mener du, jeg vet at du er jo ikke på det åpne markedet, men hva tenker du er greit? Og på hvilken måte kan du tilnærme en jente? Nei, altså, jeg synes det er greit, for min del da, hvis jeg ser en jente som er pen, eller et eller annet sånt, og så prøver kanskje, vet du, jeg er så jævlig dårlig på sånn flørting og sånt, men jeg ser for meg da, at du hadde prøvd å få blikkontakt, og hvis hun hadde gitt blikkontakt tilbake og smilt, så kunne jeg da eventuelt gått bort, og så bare prøvd å prate med meg, for eksempel da. Men er det et tegn, eller er det bare en høflighet fra dere? Blikket tilbake? Men det vet jo ikke vi. Det er derfor da, eventuelt jeg ville tatt sjansen for å ha sett. For det er ikke alltid jeg har lest dette der. Da ville jeg ikke tatt sjansen, mest sannsynlig. Ja, men da... er det på en måte at når du fester blikket da, i en gutt sånn, er det på en måte en invitasjon til at gutten kan ta et skritt videre? Eller gjør dere ofte det bare for å være høflig liksom, og så anerkjenne at den er der? Jeg tror ikke det er noen fasit på det, men at for min del da, hvis jeg skulle blikke, så holder du jo blikket litt ekstra lenge. Litt sånn at det blir ubehagelig? Ja, eller at det bygger opp en tension. Ja. Ja.
Så det, det må være forskjellen. Da, og da har du spilt ballen videre til gutten at? Ja, da vil jeg tro at det, det ja. Burde bety kom her. Ja. Ok, så hvis da gutten ikke på en måte reagerer vanlig, på det? Hvis du møter et blikk og får et blikk. Ja, ja men nå sa jeg blikk. Det er jo høflighet. Blikk og blikk, ja, men blikk med et søtt smil. Ja. Ja. Og så er det som du sier at det er ikke sånn, sånn jeg ser på deg, så hallo. Mm. Og så snur meg at. Og tenkte jeg, fy faen, han der var stegg. Altså hvis du da ser på hverandre. Jeg har følelser jeg også, Gjørn. Ja, jeg vet det, men de sitter så langt inne, så er det bare meg. Så liksom, ja. Men hvis det da er sånn som Mona sa, at det varer lenger, kanskje en... Ja, hvor går grensene da? Jeg har vel sagt en sånn 4-5 sekund igjen av sånn smil. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men da kan det... Hvis du har holdt det så lenge og smilt, og så i tillegg begynte å glise eller noe sånt som dette der da, kommer ikke da og sier at nei, fy faen, det er bare så stengt, så jeg ville hatt det bort. Da er det jo... Hvis folk da tar det som at... Nei, vet du, hun der tenker snakke på å gå bort og snakke med. Da må du skjønne det da. Mhm. Det er, det er som du sa, det er ikke noe fasit, så du nei. Må liksom hoppe det er, i det. Det tror jeg bommet mye selv. Det verste som kanskje er at du får et nei. Ja. Nei, for det har jeg opplevd før at jeg på en måte kan se etterkant, tenk på etterpå, at blikket var festet, at det hang i en stund. Og at du har gått glipp av mus, liksom. Så bare går jeg videre likevel, for jeg gidder ikke å ta, altså bare, og det tror jeg handler litt om, altså hvis den ikke føler seg så, så hot selv, da, Så på grunn av på en måte, egen usikkerhet og utseende, så blir det heller at det på en måte da backer unna, og så bare slipper jeg å handle. Det tror jeg er ganske felles. Ja, det er nok felles for begge parter. Ja. Så da er det veldig godt for en annen, en bare tenker jeg bare satse. Ja. Og så er det verste som skjer, nei, men da gikk jeg på trynet. Mm. Og da bare... sender du noen meldinger, skal vi knulle? Ferdig snakket. Ja, bare gå bort og spør et nummer. Kan jeg få nummeret ditt? Ja. Ja, så får du nummeret. Takk. Og så går det så klokka 3 på natta, så sender du melding. Skal vi pule? Faen, du har creepy kjæringa der, altså. Nei, men det er noe, ja, det er noe vi kan tenke på. Dette, for det, den der, jeg vet med sikkerhet at flere ganger i etterkant, da, så har jeg følt at der kunne jeg nok ha dyttet på mer, og så har jeg på en måte så tror jeg det må ha gått lei, for jeg responderer ikke, for da blir det heller at jeg bare nei, jeg gidder ikke ta sjansen på. Nei. Og det tror jeg bare at redselen for å bli avvist da, er så stor i meg, så tenker jeg at nei, for faen, er det for fin her likevel, så det holder ikke for meg, og så blir det at jeg bare tar jeg ikke sjansen. Faen, jeg. Det var jeg er sliten følelser. I hodet nå. Ja, skal vi ta en av punktene din til, og så får vi... Hvor lenge har vi holdt på nå? Aner ikke. En og en halv. Jeg har... Vi har ikke sjans til å gå gjennom hele lista, tror jeg. Nei, men vi har faktisk snakket om mye av det som vi har skrevet ned. Mye som vi har skrevet ned, er du som har skrevet det. Dra noe fader til meg i dette her. Jeg bare svarer. Nå prøvde jeg å få det til å høres ut på at dette er jo tross alt... Er vi flere om, da? Ja, vi er jo flere om det. Alt blir sendt på meg. Ja. Det er revlet ditt. Ja, men det har vi fått pratet ferdig. Ja, vi er ferdig med revlet mitt. Ja, bra. Nei, men jeg har egentlig ikke så veldig mye mer, da. Nei, da er det egentlig liksom bare... Er det noe du lurer på i forhold til med jentene? Vet du, det er århundrets spørsmål, og det kommer vi aldri til å få svar på. Da blir vi aldri ferdig. Nei, så jeg tror egentlig bare lett det varer, at det varer litt sånn mystikk. Det skal være litt forskjell. Ja, forskjellen er viktig. Det skal være dynamikk. Ja, det skal være det. For pluss og minus. Mars og Venus. Ja, yin og yang. Ja. Pong og pang. det er jo en ting dere kan svare litt på, det er der, forskjellen. Altså i forhold til at nå har på en måte forskjellen blitt mindre og mindre, skal på en måte med feminist og ditt og datt. Altså, hva er tanken din rundt det, Mona? Jeg er ikke blodfeminist. Jeg synes det skal være litt forskjeller, da. Mm. Hva tenker du er blodfeminist? Det er når det du har slettet ut alle tydelige overganger i kjønn, da. Mm. Og alt skal være helt likt. Men jeg er mer sånn... Nei, jeg tror ikke vi skal begi oss ut på en sånn der feminist... Nei, men det har ikke... Altså, men jeg er jo litt feminist, men... Du sier jo ikke hva andre skal føle, men hva tenker du liksom? Skal en mann være mann? Mann skal være mann. Ja. Mm. For mange sier jo liksom at nå har det blitt komplisert, så... Jeg vil ha en mann, så... Hva er en mann? Takk! For noen mener at en homofil tømmerhogger er den perfekte mannen.
Ja, ja, men du ikke kan sånn, gjerne altså, være homo, men... Nei, nei, jeg mener også at du skal ha de feminine sidene, men samtidig skal det være røff og kunne gå og høgge ned en buske. Ja, liksom. Sånn, ja. Altså, ja. Hvor, og det du får jo ikke pose og sekk. Jo. Jo. Gjør det? Jeg er en jævel med øks. Ja. Men nå synes jeg ikke du så veldig sånn feminin, eller, ellers. Ja, men hva feminin, da? Altså, du sier feminin, jeg sier bare at den trygg på seg selv, det å liksom... Vi kan lede, trygg på seg selv. Ja, vi må ikke blande feminisme med å være feminin. Nei. Det er to forskjellige ting, men... Men for å si det sånn da, en mann som er en handyman da, som ja, kan være handy, mm. Også for eksempel fikse ting i huset, ta vare på bilen, bla bla bla, sånn. Mm. Kan liksom, hvis det ikke er ute for eksempel, så kan du vite at du er trygg med han, at han kan passe på deg. Mhm. Du vet hvor du har den liksom, hvis han skulle ha vært i et rom med andre jenter sånn at han har fått deg til å føle at du er den eneste liksom, at du er trygg og at han ikke har noe problem med å snakke om følelser hvis han har hatt en dårlig dag, kommer hjem fra jobb og sier at du kan vi bare spørre har du hatt en bra dag, og så prate om det også at han er flink med unger for eksempel og forståelsesfull, åpen, ærlig dette er jo drømmemannen ja, dette er mannen i mine øyne det er en bjørn nei, det er så ikke, men det er dream man nei, men for Sånn det går nå med mannfolka da, så er det jo noen som bruker like mye tid foran speilet som dama si, som står og børster håret og farger og ordner og flisser. Blekkeræva. Da har vi da inne på at de er trygg på seg selv. Ja. Nei, men, altså, jo, men, jeg tenker sånn, En mann som det er hakket før han bruker sminke eller begynner å bruke eyeliner da, da går han litt i vekk fra de mannlige greiene, tenker jeg da. Mm. Beklager, jeg synes dette er veldig vanskelig. Altså. Ja. Nei, jeg bare vet sånn som med ikke for at det er forferdelig å nevne hun rundt det bordet her, men datteren min følger med på hockey. Ja. Og så synes jeg Patrick Thoresen er jævla kul. Ja. Ikke sant? Også, det er liksom det er en av helta. Mm. Ja, men han er jo kul, så jeg skjønner det. Ja, og, men det for meg da, han er liksom sånn mannemann. Mm. Mm. Så jeg synes jeg bare jævla ålhet å bare se at datteren min synes dette er kult da. Mm. Hadde det vært liksom en sånn jover som veide 45 kilo og går i skinny pants og spiser sko og liksom og ha på seg eyeliner, så hadde jeg syntes det var mer anstrengende. Jeg tar heller en hockeyspiller som står og kaster et par puncher og tar et par puncher på isen. Og gjør bevernavann, var det ikke det? Ja, altså det er liksom... Så jeg ble liksom glad inni meg da. Ja. Det kunne vært en sånn boyband-greie som bare har finere hår enn de fleste her i Hamar, liksom, og står med balsam og rettetang og... Ja, men da veldig. Hadde du jo bare måtte tenkt, ja, det er hennes. Ja, men det er ikke en mannemann for meg da. Nei. Han med rettetanga. Nei. Hvis jeg er med på tanken. Mm. Så jeg synes også Patrick Thoresen, liksom, det er liksom et kult manneidol. Ja. Ja, han lykkes i idrett, vært sikkert, flink. Og... Men det er sikkert sånn dere har kvinneidoler også, ikke sant? Hva som er å foretrekke... Jenter er jo forskjellige der også. Med, ja, noen er jo mer feminine og mer jordete. Og noen er litt mer spissere... har litt spissere kanter og håret i alle retninger. Og ja, for det der, jeg tenker sånn, en jente skal jo på en måte bry seg om ytre da. Mm. Ikke etsatt seg til helvete for eksempel, mm. Og gidde å børste seg. Men jeg synes det på en måte er dritseksig hvis jentene er litt sånn typete da. Mm. At de har litt meninger og tør, tør å være av noe. Mm. Og liksom ha drømmer, gjøre sine ting da. Mm. Ikke bare... Ok, bare sitte og file neile. Ja, nei, bare, det blir jo kjedelig. Nei, holocaust var det? Nei, det har jeg ikke tenkt på, ikke sant? Mm. Altså, at de på en måte kan pølse. Også at du tør å liksom gå, at du kan bare gå på butikken eller hvor som helst, eller gå og møte fyren som du har kjent, sånn, uten sminke, og bare, ja, her er jeg. Mm. Være til. Vær seg selv. Mm. Mm. Ja. Siste stikk. Ikke noe vanskelig spørsmål nå, August. Nei, det er ikke noe vanskelig. Hva er sannheten? Ikke noe vanskelig. Når det kommer til jenter,
som rir på hest. Nei, fy faen, August. Det lurer alle gutter på. Jeg skjønte ikke hestjenter. Kan du forklare dette der? For jeg... Hei, kanskje Moda kan hjelpe oss litt der. Ja. Er du glad i hest? Hva er det? Hun er veldig glad i hest. Ja. Har du hest? Fy faen, ja. Oi. Rir du mye på den? Fy faen, nå dette ble litt annet. Ok, da. Er det fjoling eller er det dårlig hest? Nei, det er en varmblodstraver. Oi, gammel da? Nei, 6. 3? Åh, oh, ja. Ønsker du deg hest? Nei, jo, faktisk. Hør kjeft i deg, Gust. Ja, men jeg synes hester er veldig fine dyr. Utrolig fine. Ja, men så har jeg begynt å kikke litt på sånne regnestykker og sånn. Og da liksom... Ja, ja, det er jo... Det blir litt jobb. Jeg synes du ga hun en utgang ut på et jævla klein spørsmål her nå. Ja, nå skal vi prate om... Ja, men jeg kan dra fort innatt. Ja, men hva er sannheten? Driver dere og gnukler dere på det hestet hele tiden? Nei. Men det du merkes. Gjør ikke det, skjønner nei, du. Nei, for at når du rir... Så... Fy faen, og øda, det blir fantasier ut mannfolk rundt. Ja, men du blir jævlig flink til å ri, da. Men at når du sitter og rir, ja. Så sitter du på rævbenet, liksom. Okay. Du bruker jo det veldig aktivt når du rir, og du styrer jo hesten mye med sete. Mm. Så det er forskjell på dem som sitter på... Så du sitter ikke på klitten, nei. Nei. Hvis det var det du lurte på. Så de hestejentene, hvis du ser deg med cowboy-sal, litt oppe i cowboy-sal, så vet du hva det er. Liksom, så er det... Ja, det vet jeg ikke, for jeg rir ikke i western-sal. Nei, du blir ikke kåt. Du sitter ikke og gnukker og gnir. Noen har sikkert gjort det, jeg kan ikke svare for alle. Mm. Men for min del så har jeg aldri suttet og tenkt, åh, nå blir jeg kåt altså. Nei, nei. Du jeg har ikke vært med la i den bollen du da. Ja. Ok. Ja. Og jeg trodde det var verre det spørsmålet, skjønner du? Ja, nei, ja, nei. Nei, jeg synes det var greit. Jeg blir ikke kåt når jeg rier helt. Hest? Nei, jo, det er jo disse der, hvis du hadde bare dratt helt ut, sånn er det nå, så hadde du bare kastet liksom tusenvis av hestjenter på bålet, liksom. Ja, fy, nå tenkte jeg ikke på engang. Så du var jo en veldig god ambassadør for dem, da. Mm. Ja. Ja. Nei, for det tror jeg de fleste gutter har tenkt tankene, tror du ikke, Bjørn? Kan jeg svare for meg selv? Ja, ja, ja. Nei, jeg hadde ikke tenkt på det før du sa det. Okay. For jeg ringde ganske mye på hest selv, så jeg vet at vi kjenner ikke akkurat mye pungen vi elsker over deg. Men revbeinet og hofta, det kjenner du etterpå. Ja. Ja. Så da skulle du ha hengeklitt for at den skal ligge og gnøkke. Da ruller den og døter ned litt. Enten der så sitter du veldig feil på salen. Da. Ja. Og da detter du fremover, så hvis hesten stopper da, så da har du en sånn... Og det er vondt å slå klitta drithart, altså. Det er vondt å slå til den der, hva er det den heter på salen? Redd du prater på klitta. Hæ? Ja, forviseren liksom. Ja, når du slår når hesten stopper litt, og du ikke er helt klar i stigbøylen, hvis du mister ene bein eller noe sånt, og du glir bortover der inn i den, du kjenner det. Så det er ikke noe sånn... Det blir som en wheelie på sykkel, og så detter ned litt fort, så får du... På stangen, ja. Ja, det er omtrent sånn. Så, bare at da sitter opp på 300 kilo med muskler og kjøtt, så må du ikke skrike opp for deg. Du er litt sånn rolig. Ikke skremme han av dritten, stakker. Folk må slenge inn noen spørsmål. Ja, ja. Så holder vi etter gående. Ja, for nå har vi snakket tomt. Nei, tomt er vi ikke med. Vi har en ting vi skal ta på neste gang, og da kan dere gjøre litt research. Ja. Og det er på en måte utseende på høna. Oi. Lange, små lepper og så videre. For skjønnhetsoperasjoner der nede begynner å bli ganske vanlig. Mm. Og hvorfor det, tror du? Og hvorfor. Mm. Ikke sant? Kommer det fra en viss bransje? Ja. Jeg var og filmet noe på en sånn plastisk kirurgi-opplegg i Oslo. Ja. Jeg var med på noen sånne bryst og greier og litt forskjellige, og mageplastikk og så videre. Ja, ganske interessant. Men da var det Eisen bare jobbet med og operere høner, og hun tok meg gjennom et album på hvor mye rart jeg var der ute. Ja. Og da ble jeg litt sånn overrasket. Så da mistet du lyst deg i stål. Noen av dem skjønner jeg at har lyst til... Nei, nå var jeg stygg. Denne trekker jeg tilbake. Ja. Det angrer jeg for. Ja. Nei, ja, vi mener ikke noe vondt her nå i dag. Men noen har faktisk et problem med lepper og sånne ting som vokser ut og sånne ting. Mm. Men hvis dere gjør litt research her, barn, og så går dere på noen nettleser og så ser litt rann, så kan vi prate litt rundt det. Så jeg skal hjem og google kjønnslepper igjen, altså? For eksempel, altså, hva er på en måte et normalt venusberg
og hva er et unormalt? For det tror jeg det er mange jenter som også føler litt på det, at de kanskje er litt unormale eller ikke ser vanlig ut, og har kompleks rundt det. Mm. Og det tror jeg er egentlig tufft av i bare tull, egentlig. Tror du det? Ja. Mm. Ja. Det er, ja. Jeg har til gode å rygge ut av båsa for den, at den tar dette så Ja, men det er jo disse der pornofitten da krunker til, da, tross alt. Snakker så hvor lett er det da? Jeg har aldri runka. Nei. Jo, nei. Jo, nei, altså det er jo, for det som du sier, pornofitten, de er jo ganske like. Mm. Men det er ødelig ganske mye, denne porno. Ja. Oh, ja. Hvertfall før du skal debutere. Du bruker det som 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 før du skal debutere da, første gang, liksom, når du er en sånn 18-20 år. Ja. Og så har du sett på dette her, og 22 cm staka, tjukk som en lefspølse, og hun hopper, og så ser du dama da, som liksom, og han, eller gutten, ser, og han tok så hardt om, altså, pang, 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 opp etter veggene. Du merker hvis du knuller noen som har sett jævlig mye porno. Ja, det er... Ja, det merkes. Nice. Men det er sikkert... Og jeg er jævlig glad for at jeg slipper å vokse opp i dag og forholde meg til all den pornoen fra tidlig alder. For det er når vi var unge, da. Husker dere pornoblad i skog? Altså, ja. Plutselig kunne du være i skogen, og så bare... Plutselig lå det et pornoblad under... Og husker du de sledda som kom etter hvert? I en rot, liksom. Du måtte ha under lyset for å se noen sledden, husker du det? Og det kom noen sledder etter hvert. Nei, men hvem var det som la ut de pornobladene når vi var... Ja, det var oppi... Det må sikkert ha vært noen andre i våre saler, tenker jeg. Det er jo vandreblad. Ja, ja. Ja, det er jo det. Husker du det? Ja, ja, ja. Bare sånn, å herregud. Og så legger det pent tilbake. Så hadde du sånne der... Jeg har aldri vært glad i å lese om noen sånne der... Du hadde aktuelle rapport, så hadde du sånne pocketer. Med sånne pornohistorier. Ja. Historier og sånn, ja. Ja, det var nice. Da lærte du å lese det ganske fort. Nei, spin-off rundt dette, hvis det er noe folk ikke tar, smell inn noen meldinger. Det blir veldig gøy. Ja. Der har jeg litt meninger. Ja, ja, da er det bare å bruke inboxen på Nordpodden, på Facebook. Og så må vi si at vi nevner ikke navn hvem som har spurt. Nei. Hva er det heter? Det er anonymt. Anonymt, ja. Hva synes du det gikk i dag, folkens? Nei, jeg synes det... Gikk bra. Jeg synes det gikk ble bra. Ble litt sliten på slutten her. Ja, jeg kjente det litt selv i huet nå. Vi datt litt av Lasse. Ja, så jeg tror neste gang så må vi bare pang, pang. Jo, men det har en sånn... Men nå har vi jo åpnet boksen, da, kan du si. For vi har pratet ganske bredt spekter rundt denne bobla di. Ja, ja. Også... Bobla mi? Herregud! Ja, bobla di var ganske stor. Også... Ja, Lasse! Så nå har vi liksom sett i gang, så nå har vi avhengig av mer spørsmål for å holde dette her gående. Ja, for å holde det flytende. Men skal vi si sånn at det er ikke noe spørsmål som vi ikke svarer på, men mindre at det er veldig personlig, ja. Vi svarer jo på det mest. Ja, vi svarer på det, det kan vi gjøre, men vi kommer ikke til å nevne navn og drag. Nei. Og dritfett hvis noen har en historie, og sender inn en historie som vi kan på en måte lese opp, og så kan vi på en måte gå inn om den. Sammenligne historier. Ja. Det kan vi gjøre. Det er kult, det er kult. Ja, hvis du har noe som du liksom tenker at det er det ingen andre som har opplevd. Yes. Jeg skal love sånn. Deg. Ja. Da skal jeg love deg at det, og vi har i hvert fall en felles betjent. Nei, dette var ikke noe. Jo, men hvis du har en sånn historie, og du forteller en historie, så det er underholdet, det tenker jeg er en sånn kul ting å lese opp, og så kan vi på en måte prate litt rundt det da. Ja. Jeg synes dere er jævla kule, begge to. Det er fett å ha to mennesker som er så åpne som dere, som bare driter litt i det. Ja, jeg har gjort det to ganger alt, ja. Vi er litt utenfor. Men jeg kjente litt faktisk den der do-greia og prupping i rommet her, at det var liksom en av de tingene som virkelig var, den der, som var vanskelig å prate om. Nei, jeg synes det gikk ganske fint. Nei, det var ikke vanskelig å prate om. Men, det var så moro å høre, liksom. Sånne ting ikke jeg skjønte i det hele tatt. Men er jeg da litt sånn... mangler litt sosiale... Ja, hva det jeg skulle spørre om, mangler litt sosiale... Nei, jeg gjør jo ikke det. Nei, jeg synes nei, det... På en eller annen måte, det er fælt å si det, men på en eller annen måte, altså, du er et vakkert menneske, Bjørn André. Han er jo litt sånn naturbarn. Som bare, ja, han er jo ja. Veldig... Naturbarn? Virker veldig... Rett ut. Fin fyr, og ja, rett ut, og så, han sier jo ikke ting for å være slem. Nei, men nei. Det er stikk motsatt, for jeg har jo ikke møtt deg før. Nei. Sånn at mitt bilde av deg nå er at jeg tror du er jævlig snill, da. Ja, det er bra.
For det er ganske riktig, ja. Ja, ja men det er det. Det er det jeg mener med på en måte den der naturbarn. Så jeg sa at du hadde ikke møtt den før, så jeg, men du kommer til å like den. Mm. For det er jo når du sier ting som kan være litt sånn politisk ukorrekt eller noe, så merker du at han sier det ikke for å være gullig, eller såre noen. Og du kommer fra et godt sted, da. Mm. Det er bra. Og ikke minst Mona da, som bare stepper opp og bretter opp arma, er jenta i lag og bare hopper inn i bordet. Og der må vi undersøke at det er kun det hun har brettet opp i dag. Ja, ja. Ja, det tenkte jeg det kom med i skulderen. Så jeg var klar. Da så jeg at du hadde garnet på meg opp. Nei, jeg slår deg ikke da. Nei, men jeg er glad i en liten dask, så det går bra. Ja, men det... Er du også? Jeg så det. Og ble jeg fløyd. Du, der kan vi ha en gang. Vi kan ha sånn konkurranse, første som gliser eller noe sånt. Nei, det har jeg tapt. Det har jeg tapt. Nei, jeg tenkte sånn, hvem blir fortest flau og blir sett ut? Det er August. Mest sannsynlig. Åja. Mest sannsynlig. Ja. Tusen takk. Sette pris. Lige måte. Takk.